Det tror jeg også. Det er jo litt sånn tankevekkende. Dette kan jo bli en fin overgang til det vi skal prate om nå også, fordi er det ikke pussy at vi ikke blir servert en drøss med krigsdramaer? Altså, og da mener jeg ikke 2. verdenskrig, jeg mener ikke Vietnam. Tenk hvor så mye kvalitetsfilm vi har fått på 80-tallet, 90-tallet og helt opp til 2000-tallet med krigsfilmer. Blockbustere til som kvalitetsfilmer for å sette det på spissen. Men nå har vi, det er så mange potensielle konflikter. Vi har hatt mange sånne småkriger, intervensjoner. Vi har hatt våre serier med Afghanistan og Irak og sånn, som har vært ganske mye bra der. Generation Kill, Jarhead. Fanken, så smart du er. Det hadde jeg ikke tenkt på i det hele tatt. Helt genuint, det hadde jeg ikke tenkt på i det hele tatt. Du har jo helt rett. Ja, for eksempel selv under Irak, så tror jo Gandolfini og liksom lagde dokumentar om troppene, og liksom fikk sementert det der greia om at ja, du er kanskje ikke enig i Irak-krigen, men du må støtte gutta og jentene. Ja. Ikke sant? De er bra folk. Liksom minn dem på om at det er noen som bærer flagget i fremmed land, gjør en jobb, liksom. Og det er jo Black Hawk Down. Yes. Jarhead og Generation Kill. Og, så selv om ikke krigen i seg, liksom, selv om krigen kanskje ikke var helt ideell, så var, er gutta gode. Mens det har egentlig ikke skjedd med Ukraina-krigen. Nei, det har ikke skjedd med Ukraina. Det er sånn, dette her er litt morsomt, fordi det nærmeste vi har kommet til en krigsfilm som kan minne om de moderne konfliktene vi både står overfor og som vi står midt i, er faen meg altså Top Gun 2. Bare at de kaller jo antagonisten, altså fienden er jo bare en sånn slags... Hvem tror du antagonisten er? I virkeligheten. Ja. Og spørsmålet er, hvilket annet land i verden, unntatt USA, har flyet F-14 Tomcat og bruker det fremdeles? Men, ja, jeg husker ikke. Men det må jo være Kina eller Russland. Nei. Som ikke? Iran? Nei. Det er bare kun Iran som har F-14. Ok, så, ja, så det der i... Så, ja, så de lager hva de kaller den der nasjonen, at det er en sånn der... en piratnasjon eller et eller annet sånt, er det det de kaller det i Top Gun 2? Ja, de sier jo ikke hva det er, men det er, liksom, det er tydeligvis at det skal være en eller annen sånn amalgam mellom Iran og Russland. Da. Ok, ja. Så de skal, liksom, de skal støte på liksom en MiG-35, som er liksom det nye, men en F-14 står liksom klar uten det, liksom ganske rusten, så russerne, nei, iranerne kjøpte jo en flåte med F-14 fly før sjans fall, som det er vedlikeholdt helt frem til i dag. Ja. Men briljant løst da, sånn med tanke på at liksom, da slipper du forholde deg til den geopolitikken, og du får kanskje det amerikanske forsvaret med på filmen i større grad. For det er vel også en sånn der deal man må gjøre, tror jeg, for å kunne liksom bruke forsvarsmateriell og den type ting. Jeg tror du må spille litt på lag med... Tror du det? Tror du det? At du får lov til å låne flyene deres. Du tror at du kanskje må spille på lag? Jeg tror det også. For det var det som skjedde med Apokalypse nå, ikke sant? At de spilte ikke nok på lag, så de fikk ikke, det er derfor helikopterne i Apokalypse nå ikke er UA-helikoptere fra det amerikanske forsvaret. De måtte bare Shanghai inn en del kommersielle helikoptere for å fly dem, for dette er jo her det amerikanske, de filmer jo det i Thailand, nei. Det var ikke en som bare holdt en sånn lekehelikopter og dro det over skjermen. Sånn god gammeldags film. Det er en fantastisk film. Nei, det var vel i Filippinene den ble spilt inn. Men de fikk ikke den drahjelpa. Men det er jo sånn at amerikanerne har jo likhet med alle imperier før dem, har jo vært flinke til å skape propaganda rundt sine egne vepnede styrker, og skape en feel-good-følelse rundt sine egne vepnede styrker. Det er litt så interessant, for under 2. verdenskrig så var amerikanerne veldig dårlige på det. Så de startet liksom med å lage filmer for folk som så filmavisen. Da. American Troops, Landing in North Africa, ikke sant? Men de fikk det ikke helt til. Det var faktisk britene som var best på den der hjertefaktoren. Den greia med at... Å fremstille dem sånn at unge menn og kvinner respekterte og drømte om å fly Spitfire-en, eller storme skyttegravene med bajonett, ikke sant? Men de hadde også mye mer imperieerfaring, så de visste hva som skulle til. Men det er litt sånn, USA er litt sånn som, du vet, morderen i en amerikansk skrekkfilm, ikke sant? Sånn,
morderen som gjennom hele filmen har vært en sånn overmenneskelig god på å drepe, da. Skikkelig, skikkelig god til å drepe. Det sånn liksom at i det ene øyeblikket så sitter personen ved siden av bilen, og neste øyeblikk så har du blitt dratt ut, og du snur deg, så her, hvor ble jeg da? Ikke sant? Mm. Helt utrolig. Men i siste fase, da, så det der, når da du skal slåss mot denne, så blir han skikkelig lite precis. Ja. Bommer med kniven og blir liksom, og snubler og sånne ting. Mm. Det virker som at USA er litt sånn der, da. Jeg sier ikke at amerikanerne er bad guy, men det, liksom, det virker som at de fumler mye nå. Ja, gjør kanskje det. Men det, det jo enig at det her, det noe vi synes spennende nå, så det jo storpolitikken, potensielt tredje verdenskrig, alle disse, det eksplosive geopolitiske situasjonen og så videre, men det jo veldig få filmer som, som speiler dette her. Vi har liksom hatt bra filmer om finanskrisen, som har liksom hatt nailet det, men vi har liksom ikke for eksempel en film som hadde liksom tatt for seg hele Ukraina-oppkjøringen, NATO, Russland. Vil det være for kontroversielt? Vil det være alt for kontroversielt? På grunn av at ukrainerne kjemper for livet, det gjør de på ordentlig. Mm. Og det er egentlig ingen som er så veldig interessert i å høre nyansene. Nei. Og man skulle sett det fra ukrainerne, skulle gjort det selv. Det skulle vært en film fra... Jeg håper at de kommer til å gjøre det. Jeg er sikker på at de kommer til å gjøre det. Ukrainerne har en veldig, veldig stolt filmtradisjon. Mm. Og jeg er sikker på at, at når ukrainerne får lagd filmen om forsvaret mot Russland, så kommer det til å... Det kommer til å være langt, og det kommer til å være rørende, og det kommer til å være en film alle må se. Mm. Men ja, vi får bare oppfordre at... vi kanskje ikke får enda flere andre verdenskrig-filmer fra norsk hold nå. Det kan vel, det er vel historier og innsatser og interessante ting som har skjedd i norsk militærhistorie de siste 10-20 årene som er verdt å kanskje lage noen filmer på, da. Ja, da er det jo sant. De deler jo ut topprettsmedaljer og krigskors. Og, men jeg har vel inntrykk av at liksom den krigførende biten av norsk utenrikspolitikk er noen ting som vi ikke er veldig glad i å vedkjenne oss, og jeg tror ikke at, at norske myndigheter har kommet dit at de har forstått at det kanskje ville være en god idé å bruke kulturen for å bygge opp under en forsvars... skape en forsvarskultur med offervilje og stolthet knyttet til det å tjene i uniform. Det var noe som amerikanerne var veldig gode på, og som jeg tipper at de kommer til å bli veldig gode på igjen. Det er jo ikke sånn at, liksom, at amerikanerne fullstendig har mistet grepet. Det er bare liksom at det er som, jeg har inntrykk liksom, i USA er litt sånn som en, du vet, av og til så har en kamerat som bare går på fylla, og så har de liksom et dårlig år, mens de insisterer på at de aldri har vært lykkeligere, mens du står der sånn, wow! Jeg ser, så du våkna opp på gulvet, ja. Okay. Men jeg tror vi er litt sånn redd for sånn vestlig forherligelse av at militæret vårt gruser, for eksempel. Det er sånn, vi må jo tilbake til 24 og Jack Bauer, hvor liksom man virkelig bare knuste Al-Qaida, araber, altså sånn Midtøsten fikk kjøl, altså de var alltid antagonistene, det var liksom de som skulle gjøre noe terror, det var sånn jævlig lys at 9-11, og da, men det var liksom, gikk, skal vi si, gikk av moten, men det er sånn der, det siste jeg kan huske at virkelig amerikanerne liksom var liksom heads up med Taliban, eller var det Al-Qaida i den Mark Wahlberg-filmen, husker du som det var ja, men det var jo sånn, saken er at the stakes har vært so low, som de sier, som Kissinger sa, liksom, at saken er at det var jo aldri tvil om at vi kom til å overvinne Al-Qaida. Vi har ikke vært i en krig som vi har vært usikre på om vi kommer til å vinne politisk sett, så var det ofte vanskelig å vinne Irak, Afghanistan, men militært sett. Mm. De var sjanseløse. Mens det som har skjedd nå, er at plutselig så er den verden der Vesten kunne omfavne Vålerengas slagord «Vi taper aldri». Det synes ikke så sikkert lenger. Mm. For i Ukraina, ikke sant, nå skriver vi tidlig i november, ukrainerne har gjennomført en offensiv som startet i juni. Vi vet ikke hvor mange liv som har gått tapt, men amerikanerne estimerer at det har kostet rundt 70 000 ukrainere i livet. Det er mange. Er det lavt estimat, eller er det et? Nei, så som ukrainske myndigheter har jo åpenbart veldig, veldig stert insentiv til å spille ned tallene, saken at vi vet ikke. Det er veldig mange ulike måter å estimere tapstall på. Du kan telle begravelse, for eksempel. Mm. Men det gjør vi bare på russisk side, for Vesten ønsker ikke egentlig å finne ut hvor mange ukrainere som har gått med, fordi vi støtter dem, og tapstall er noe som man regner med at
at opinionen sensitiv for Ukraina, og kampvilje viktig der. Mm. Men så BBC har gjort et fantastisk arbeid med å kartlegge døde russiske soldater, og det gjør de gjennom arveregistret av alle ting. Russerne har tydeligvis veldig gode arveregistre, og der kan de da gjøre statistisk analyse på, for de vet jo, de har foregående år, så de kan jo se overdødelighet, og overdødelighet i forhold til kjønn og aldersgrupper. Mm. Og der kan man begynne å komme frem til estimater, og russerne har også tapt veldig, veldig mange, sannsynligvis over 100 000. Mm. Men er det sånn pussig, altså hvis man ser bare sånn på mainstream media og nyhetsbilder, og kanskje også nyhetsinteressen, jeg vet ikke, men hvor lite og hvor lite man bryr seg om Ukraina og Russland krigen nå, med tanke på det som foregår i Midtøsten, altså er det, det, er jo, skal vi si, det står jo enda mer på spill, hvis man skal sette det opp mot hverandre, og liksom typ... Det står jo horvelig mye på spill i Ukraina, på grunn av at og veldig mange flere menneskeliv. Ja, altså Russlands angrep på Ukraina er jo et av de mest eklatante bruddene på FN-pakten vi har sett siden FN-pakten ble inngått. Her har du en stormakt som angriper et naboland med mål om å ta nabolandets territorium. Dette er jo virkelig imot grunnloven for hele verden. Og USA er verdens ledende stormakt, og USA er jo vokterne av den internasjonale orden, så det er ikke overraskende at amerikanerne støtter Ukraina i deres forsvarskamp. Men så er det jo sånn at det var vel en estisk utenriksminister som kom i skade for å si noe som var riktig, riktig sant. Og det sannheten var at antakelsen i Norge og i veldig mange andre land var at vi kom til å gi Ukraina pengene og våpnene som skulle sette dem i stand til å gjennomføre en offensiv i 2023. Den offensiven skulle føre til at ukrainerne ga russerne et skikkelig rapp over snuten om de kom til å kunne klare å frigjøre alle territoriene, så skulle de i alle fall sette en posisjon til å forhandle fred utifra en sterk posisjon. Problemet er at i begynnelsen av november nå, så har ukrainerne frigjort 0,25% av det okkuperte territoriet. De har mistet veldig mye mannskapet, mistet veldig mye utstyr, og for å gjøre ting enda verre, akkurat i det den ukrainske offensiven begynner å miste damp, så setter russerne i gang en stor offensiv. Og resultatet er jo at ukrainerne nå kjemper for livet i Bakhmut del 2, som er i en by som heter Avdika, hvor den ligger på dørstokken til Donetsk, byen Donetsk, hovedstaden i provinsen Donetsk, og hvor russerne banker ned hele byen med tungt artilleri og droner, og ukrainerne forsvarer seg med klasevåpen og landminer. Og dette har de gjort om da Avdika til egentlig en festning, omtrent sånn som i Første verdenskrig, med skyttegraver og bunkerser. Og de har fortifisert dette helt siden 2014, så det er ikke lett. Men russerne hiver veldig, veldig mye mannskaper og utstyr inn på å ta denne byen. Og så sakte så beveger russerne seg fremover og etterlater seg døde soldater som blodige tepper på steppen, mens ukrainerne trekker seg tilbake sakte. Og det er der hvor denne striden står nå. Mm. Og det var jo ikke det egentlig vi ble fortalt, vi her hjemme da. Vi ble jo fortalt at ukrainerne skulle få tilgang på europeiske og amerikanske Wunderwaffe, som var så mye bedre enn det russerne hadde. De skulle trenes opp i våre Shaolin-infanteritaktikk, som var så mye bedre enn det russerne en gang kunne forestille seg. Og så har det ikke, liksom, for dette er jo en styrkeprøve mellom Russland og vestlige våpen også. Og så viser det seg at vestlige våpen ikke er krigsvinnende, ikke i den mengden vi har gitt det til dem. Mm. Leopard 2 stridsvogner, de går opp i flammer de også hvis de blir truffet av en artillerigranat. Og det er noe som får fram kanskje noe av det som er litt sånn dumt med Vesten, da, er at så lenge vi vinner så er vi entusiastiske, men når det begynner å kladde så bare slutter vi å følge med. Det var det som skjedde i Afghanistan. Ja. At det var veldig mye liksom... Nå skal vi bygge demokrati i Afghanistan, og så rundt 2006 så blir det helt klart at ja, det kommer jo ikke til å skje. Mm. Og så blir det mindre og mindre nyhetsreportasjer, og flere afghanere dør. Vi drepte vel 127 000 afghanere i løpet av de 20 årene vi sto der. Mm.
Og når vi da endelig trekker oss, har du sett liksom noe tilløp til å lage, dokumentarer eller filmer om hvordan i all verden kunne Norge investere så mye penger, så mange, 37 milliarder kroner? 37 milliarder kroner? 37 eller 38 milliarder kroner i Afghanistan. Hva fikk vi for de pengene? Det er jo ikke noen som, vi stiller oss ikke engang spørsmålet. Det er bare blitt en sånn ubehagelig greie der man skytter seg. Ja, men ikke sant? Og dette med Ukraina liksom vekker nok litt av sånn vonde følelser, for det at alle spiskammers er nå tomme. Alle NATO-landene, det de gjorde var jo det at de tok oss og tittet gjennom inventaret, var liksom, ja, har liksom, vi har noen CV-90 stående her, og noen T-72 stående der, og så liksom, altså liksom, ta det vi har på lager da, gitt til ukrainerne. Mm. Så de fikk jo en veldig sånn spraglet, de fikk jo alt mulig. Og det er jo kjempedumt egentlig, for det er vanskelig å lære opp folk på våpensystemer når du får liksom 6 av dem. Hvis du får 600 eller 6000, så er det jo, men det er vanskelig ved likehold og sånne ting. Mens nå er jo egentlig alle spiskommersene tomme, og ukrainerne trenger veldig mye militært utstyr. Til forskjell fra Russland, så har de ikke klart å få i gang en industri som kan produsere alt det materielle som de får bruke ved fronten. Mm. Amerikanerne estimerer at i 2024 så vil russisk forsvarsindustri være i stand til å levere det meste av det de bruker ved fronten. Ja. Altså, de ruster opp gamle stridsvogner og nok artillerigranater og landminer og droner. Og, ikke sant? Mm. Så det greiene de har kjøpt fra Iran og Nordkorea og sånne ting har liksom har holdt lenge nok. Mm. Og nå er de over på i en krigsøkonomi der deres betydelige forsvarsindustri rundt Uralfjellene pumper ut utstyr som er tilstrekkelig til at de kan fortsette dette på langen. Og det eneste våre ledere har å si er å si liksom, there is no limit to how far, you know, we will stand with Ukraine. Men vi kommer jo ikke til å gjøre det. Du tror vi kommer til å resignere på et tidspunkt? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror at det er liksom sånn, med Malvini ble ringt opp av noen sånne der prankstere som late som at de ringte henne på vegne av den afrikanske union, tror jeg det var. Og så sa hun at i Europa så er det krigstretthet, og vi ser at dette her må avsluttes på en eller annen måte. For det er sånn at, ikke sant, estimatet for økonomisk vekst i 2023 for Europa, for EU da, er, hva var det nå det? Var det 0,6% eller noe sånt? Mm-hmm. Mens vekstprognosen for Russland er et eller annet sted mellom 2,2 og 2,8. Så liksom, de som sanksjonerer har mye dårligere vekst enn det landet som blir sanksjonert. Ja. Fordi det har vært en sånn her kuriøs greie med Russland på grunn av at vi har pøst så mye sanksjoner på dem, at oligarkene, ikke sant? Du vet, London-grad, ikke sant? At alle de folka, oligarkene som tok med seg rublene sine til Storbritannia og levde som grever, de måtte jo hjem igjen, ikke sant? Det ble veldig vanskelig å drive butikk utenfor Russlands grenser, og da ble de jo nødt til å begynne å investere i Russland igjen, så det har fått en veldig sånn investeringsboom da, av folk som starter ting i Russland igjen, så det har vært bra. Og så har de dessuten så har de jo funnet avsetning for sine varer i land utenfor Vesten. Det er rundt 114 land i verden som ikke har noen sanksjoner mot Russland i det hele tatt, så Vesten har da prestert å skape en gigantisk subsidie for økonomien til Kina og India, spesielt på grunn av at de selger jo olje og gass med tungt avslag. Russerne selger det med rabatt, da. Så de kjøper jo olje og gass billigere enn de vi gjør. Mm. Og det har vært så økonomisk så er det litt vanskelig akkurat nå. Men sanksjonene er fullstendig feilslåtte da, eller? Ja, men det er de alltid da. Det visste vi jo. Så all forskning tilsier at sanksjoner ikke funker. Nei. Men mindre det er en veldig liten, forsvarsløs, holdt på å si, nasjon, eller altså, som er mye svakere enn Russland, eller? Ja, det er jo det finnes sikkert eksempler på det, men den store historien er at sanksjoner som er ment å avstedkomme politisk endring, veldig sjelden oppnår målsetningene, og ofte fører til at den type oppførsel som man ønsker å avskrekke ved hjelp av sanksjoner, intensiveres. Venezuela er et godt eksempel på det. Et tungt sanksjonert land som ikke har tatt rev i seilene i det hele tatt. Mm.
Og det vel kanskje noen ting at sanksjoner populære på grunn av at det liksom et eller annet sted midt imellom det å skrive, skrive et sint brev og det å erklære krig. Mens i tilfelle Ukrainas forsvarskrig mot Russland, så står vi nå i en forbannet vanskelig situasjon på grunn av at med ett så er det ikke sikkert at Ukraina kommer til å vinne dette. Det er heller ikke sikkert at vi klarer å tilføre Ukraina tilstrekkelige ressurser til at de klarer å komme seg til en fordelaktig posisjon hvorfor de kan forhandle fred. Ergo vil sannsynligvis ikke fredsforhandlinger finne sted. Russerne synes nå å føle seg ganske blanke i pelsen fordi at de vet at det er presidentvalg i USA i 2024. Republikanerne synes ganske lite entusiastiske i å fortsette å støtte Ukraina. Mm. USA har så langt gitt Ukraina $78,3 milliarder. Det er mye penger. Ikke mye penger for USA, men det er fremdeles mye penger. Dette er ikke Afghanistan. Liksom. Dette her er, dette er den største krigen som har blitt utkjempet i Europa etter 2. verdenskrig. Frontlinja strekker seg 1200 kilometer på hver side. Det er rundt 500 000 mann som skal ete og ha kuler og krutt. Og de går, og det er, man kjemper langs betydelige deler av denne frontlinja. Og Ukraina har gått fra å være en K-celebr, der Zelensky var på forsiden av Vogue og talte til Oscars og var liksom hottest ticket in town, til å bli liksom at det er ikke så mange statsledere som reiser til Kiev lenger. Fordi man har sine egne utfordringer, og dessuten, som du påpeker, så brøt ut en konflikt i Midtøsten. Yes, vi kommer til den. Men hva tenker du da er det mest sannsynlige scenariet vi ser 2024-2025? Kan det være at har Russland noen uttalte mål at vi vil ha dette? Versus Ukraina, som egentlig bare har et sånt uendelighetsmål om å forsvare seg til lager jeg tomt? Altså, er det et eller annet sånt, en fredsavtale? Er det en mulig løsning der? Det kommer litt annet på, liksom, så som hvis du hører på forskningsmiljøet rundt Institutt for forsvarsstudier, IFS, så ønsker Russland å okkupere hele Ukraina. Men er det reelt? Er det noe russerne går for? Er det NATOs eller skal vi si Vestens frykt? Det er litt usikker på om det er jeg vet ikke noe bedre enn deg. Jeg bare sier at det er en del forskere som sier det, og så er det en andre forskere som sier at Russland ønsker å herta og bemektige seg de mest russisk tunge provinsene i Ukraina, altså provinsene hvor over 75% av befolkningen er etniske russere, og det er da Donetsk, Luhansk, Zaporizjzja, Krim og deler av Kherson, fylket. Mm. Og at det er derfor de kjemper så hardt ved en sted som Avdika og Bakhmut, er på grunn av at de skal håpe da å bevege seg videre til byer som Liman og Kramatorsk, som også ligger i Donetsk. Og at de da kommer til å, når de har tatt disse fylkene, så og skal de inkorporere det i Russland, og redusere da Ukraina til et lydrike. Og da er det jo enten med en viss grad av uavhengighet, sånn som Kazakhstan, eller nesten ingen grad av uavhengighet, sånn som Hviterussland. Og det er vel mer sannsynlig et hviterussisk scenario, så det vil være slutten på demokrati i vestlig forstand i Ukraina. At de da, russerne synes å være at de vil ha Ukraina tilbake i folden, de vil ha Ukraina som en del av sin innflytelsesfære. Noen ting som Vesten ikke aksepterer, og som jeg tror heller ikke at det ukrainske folk aksepterer. De har offret for mye. Mm. Altså, det er mye som tyder på at krigen kommer til å fortsette, og at det som var et skrekkscenario bare for et år siden, altså frossen konflikt, har blitt stadig mer håpefullt for Vesten. Hvis man klarer å stabilisere frontlinja, klarer å holde russerne stangen, så er det akkurat nå så ser det ut som et bra alternativ. Men er det litt den her tanken at man skal utarme russerne og bare slite i de stykker for bare forsvare seg til russerne går tom for enten penger, ressurser og så videre, men det virker som nesten at det er en sånn du sender over en tennisball i veldig høy fart, og alle som har spilt tennis vet at hvis du sender en jævlig hard ball, så får du en like hardt, kanskje enda hardere tilbake igjen. Mm. Motstanderen får liksom brukt den kraften du sender til dem
det momentet tilbake igjen, det at som du sa at de russerne jo nå får jo en gryende vekst og de produserer mer og de får et mye mer moderne militær enn de ville gjort hvis ikke den krigen hadde vært. Ja, så lærer de av krigens krav, for det jo sånn at det vel en sånn historisk nesten lovmessig at når russerne går til krig så det totalt kaos i første fase, bare se på vinterkrigen, liksom bare tull. Ja. Enorme tapstall og bare dårlige offiserer og utstyr som ikke funker og ikke blir brukt på riktig måte og sånne ting. Mm. Men når krigen har pågått en stund, så lærer man jo. Og du ser jo at denne krigen, hvis fremtidens kriger kommer til å være sånn, så kommer fremtidens kriger til å være skikkelig, skikkelig kjipe. Da. Mm. Fordi du har droner, selvmordsdroner, som går etter infanteri også. Så infanteriet forsøker jo å dekke seg til med kamuflasje så godt som det de bare kan, men det henger jo droner og titter ned, og som angriper og stridsvogner, artilleriposisjoner, også selv infanteriposter, samtidig som at klassevåpen er noen ting som ukrainerne bruker i veldig stort mån, for de bruker det som, nesten som mobile landminer, at de skyter klassevåpen ut, og så gjør det et område veldig vanskelig å bevege seg gjennom. Mm. Russerne bruker også landminer, de bruker termobariske våpen, som er sånne våpen der de sprer sprengstoff ut i lufta som antennes, og som suger lufta ut, eller oksygen ut av lufta, mm. Som er veldig, veldig skremmende. Og så i tillegg så har du alt det gamle greiene med stridsvogner og infanterister og masse tungt artilleri, masse tungt artilleri. Mm. Så denne krigen minner egentlig mer om gårsdagens kriger, en fremtidenskriger som du har sett den på film. Da. Mm. For det er et ganske sånt ålreit element av mye high-tech. Storm Shadow-missiler og avansert luftvern og droner og sånne ting. Men samtidig så er det på fronten så er det en mann med rifle som avgjør hvor langt du rykker fram, ikke teknologien. Mm. Hvordan påvirker disse krigene hverandre, og det som skjer i Midtøsten og Israel, Palestina og Ukraina og Russland, er det noen, skal vi si, synergier der? Krigsmessig at for eksempel USA har øynene to steder, Ja, åpenbart, for ingen kunne forutsett at Hamas ville gjennomføre terrorangrep i den skalaen som Hamas gjorde. Og for israelerne så førte nok dette til veldig, veldig traumatiske minner om holocaust, på grunn av at de gikk fra hus til hus og drepte alle, mm. menn, kvinner og barn. Har du sett de videoene? Nei, jeg orker ikke. Jeg har til uheld gjort det, og det var helt hinsides. Og det fører jo til at israelerne har startet med noen ting som de svor at de ikke skulle gjøre igjen, altså de gått inn på Gaza-stripen, mm. enorme sivile tap. For dette er jo det tettest befolkede området i verden, ikke sant? Mens det som ga amerikanerne høye skuldre var jo rett over grensen i Libanon, så det er jo Hezbollah-militsen som er tilknyttet Iran, som har veldig mye missiler. Og de er redde for at dersom Hezbollah slippes løs på Israel, så vil Israel være i en eksistensiell strid. Det er et lite land. De har et godt forsvar, men hvis de er i kamp på to fronter, og de har ingen steder de kan gå. Det er bare hver kamp for Israel er en overlevelseskamp. Kan du forklare, altså Hezbollah, det er jo sånn, vi har vært gjennom det med Hellestveit her i en tidlig episode, men bare sånn kjapp recap, altså Hezbollah, hvem er de, hvor holder de til, og du sier at det blir en tofrontskrig, betyr det at Hezbollah da liksom befinner seg et annet sted, og er en annen type organisasjon? Hezbollah er en shia-islamsk milits, som sprang ut av den lange og veldig vonde libanesiske borgerkrigen, står tungt sør i landet, langs grensen til Israel, har blitt styrket av Irans inngripen i den syriske borgerkrigen, og har gått fra en stund så hadde de gode relasjoner til Assad-regime, men Assad-regime er jo svagt nå, og er nå ansett for å være en klient av Teheran. De er ganske godt trente. Iran slapp dem løs i den syriske borgerkrigen, hvor de kjempet for Assad. Og det tror amerikanerne var urolige for, var at dersom det er iranerne som sto bak Hamas sitt angrep, mm. så er det jo, kan det fort skje at
at Hezbollah angriper Israel, og da Israel i en eksistensiell strid, og da det tenkt at USA må gripe inn. USA kan ikke tillate Holocaust del 2 i Israel. Og da må de da gå inn i Libanon, sånn som de gjorde i 83-84. Enkelte som leser historien vil kanskje huske bombingen av marinekorpsets barakker i Beirut, der veldig mange soldatliv gikk med. Det var en veldig, veldig vond opplevelse for amerikanerne. Men problemet for amerikanerne er at etter 2. verdenskrig så hadde amerikanerne en doktrine som var basert på erfaring fra 2. verdenskrig, altså at USA skulle være i stand til å kunne utkjempe to store kriger samtidig. En i øst og en i vest. De skulle være dimensjonert for det. To ulike hærer på sett og vis. Da. Mm. I Stillehavet er det US Navy som er den bærende kraft. På Atlantskysten så er det US Army. Ikke sant? Mens under Donald Rumsfeld så begynte amerikanerne å spørre seg, liksom, vi er verdens mektigste stat. Vi er så militært overlegne, Sovjetunionen har kollapset. Vi må ta så skru om på dette her, og da kommer han over på 1-4-2-1-doktrinen. Altså, det amerikanske forsvaret skal være i stand til å forsvare number one, USA. Det skal være i stand til å ha styrker fire ulike steder i verden for å avskrekke konflikt. Altså at vi er her, har dere lyst til å gjøre dette? De skal være i stand til å kunne gripe inn i to konflikter samtidig, og de skal være i stand til å vinne en av dem. Problemet er at de allerede er involvert i en konflikt i Ukraina. Mm. Og hvis de da får en til i Libanon, så er det fort gjort at man må begynne å vurdere hvor skal vi sende artilleriammunisjonen, hvor skal vi sende ressursene, hvor skal vi gå inn for å vinne? Og det er et valg de har lite lyst til å gjøre, samtidig som at det som de fikk veldig høye skuldre var jo tanken på at hvis vi gjør det, US Marine Corps er jo bare rundt 50 000 mann, hvis det er i Libanon eller Gud forbi i Ukraina, for da er vi også i krig, så er det ikke i Øst-Asia, og da kan kineserne finne på å gå til krig mot Taiwan fordi at amerikanerne ikke har militær styrke til å kunne hindre dem i å gjøre det. Mm. Og plutselig så har USA et trilemma, om du vil. For de kan egentlig bare få til to av de tre tingene. Da må de velge hvilke to konflikter man ønsker å engasjere seg. Hvem skal du overgi? Ukraina, israelerne eller taiwaneserne? Og det er grunnen til at du har sett så mye heseblesende diplomati i forhold til konflikten i Midtøsten, og det at amerikanerne overraskende kom ut og stipulerte at det var ikke Iran som stod bak Hamas angrep. Om det er sant, eller om det er en bekvem sannhet, mm. det vet vi ikke helt, men amerikanerne var veldig, veldig tydelige, og har vært også langt mindre aggressive vis-à-vis Iran enn det jeg tror de ville vært hvis det ikke hadde pågått en krig i Ukraina samtidig. Man kommuniserer en ting for å ikke liksom eskalere hele den Midtøsten-situasjonen, eller? Ja, for det er jo sånn at ting kan jo alltid bli verre. Og nå er det jo sånn at nå må våre amerikanske venner tenke veldig nøye gjennom hva de gjør og hvor de engasjerer seg, på grunn av at heller ikke USAs ressurser er uten ende. Mm. Så er det mye som ligger og hviler på hvem er det som tar over etter Biden, på hva som skjer med veien videre for USA, og så nettopp som du sier da, hvor viktig er Taiwan, hvor viktig er Ukraina, hvor viktig er Israel? Ja, fordi, ikke sant, i 1939 så er det en britisk akademiker som heter Edward Hallett Carr, E.H. Carr, som skriver en bok som alle som har studert internasjonal politikk har lest, eller bør lese i alle fall, som heter The 20 Years Crisis. Og The 20 Years Crisis tok på seg å forklare hvordan i all verden kunne Storbritannia befinne seg i en ny verdenskrig, bare 20 år etter de hadde vunnet The War to End All Wars. Og det han stipulerer er at det som skal til for å skape en systemkrise, altså verdenskrig-type krise, er for det første så må du ha et nærvær av mektige og forsmådde stater på randen av den internasjonale orden. Og i vårt tilfelle så vil det kanskje være fristen å tenke på Russland som en sånn makt som er liksom på randen av folkeskikken. Mm. I tillegg så trenger du en dyp og vedvarende krise i den globale økonomien. Jeg vet ikke om, om,
om kombinationen av finanskrisen, covid-krisen og energikrisen, at det en dyp og vedvarende krise. Det får vi kanskje se. Og det tredje at den etablerte stormakt svekkes i sin vilje til å opprettholde internasjonal orden, og det det som i ferd med å skje i USA nå. Av og til det nyttig å ha lest litt, Janne. Fordi i det republikanske partiet så har motvilje mot å finansiere krigen i Ukraina blitt en identifikasjonsmarkør. Noen ting som tyder på om hvor rettroende du er. Donald Trump har gjort det klart at dette Ukraina-greiene, han mener at han kan avslutte den krigen på en dag. Jeg tviler. Men i alle fall så ser du at republikanerne stadig mindre interessert i å skrive blankosjekker til Ukraina. Og det noe som har skjedd nå på denne høsten, nå at Joe Biden har liksom forsøkt å få nye fundingpakker til Ukraina, for det en dyr krig, mens republikanerne i kongressen sier nei. Men dette jo bare en indikator på noe dypere, og det en trend som har vaket ganske lenge i det republikanske partiet, først under Trump, men også i liksom de tilstøtende intellektuelle miljøene, der USA synes å svekkes i viljen til å betale for sin egen internasjonale orden. For det slik at alle internasjonale ordner et produkt av krig. Alle ordner vi har sett. Seiersmakten i en stor krig skaper en ny internasjonal orden, som skapt for å bygge verden rundt seg selv, og naturligvis også forlenge deres interesser. Og den orden som vi har levd i kalles ofte Bretton Woods-ordenen. I asken etter 2. verdenskrig så blir en hel haug med institusjoner plantet. Vi kan alle navnene på dem. FN, IMF, Verdensbanken, senere NATO, kanskje til og med EU kan kalle det. Det en institusjonalisert verden. Og disse institusjonene dannet rammeverket for den mektigste maktblokk verden har sett, det vi kalte Vesten. En gruppe høyeffektive demokratiske stater som agerte sammen. Nå så ser det ut som at amerikanerne, nesten etter skriptet til E.H. Carr, begynner å se at i den verden de har skapt, så kan oppadstigende stormakter, det kan lønne seg mer for oppadstigende stormakter til synlaten enn for dem selv. Kina, i 1980 så stod Kina for 2% av verdens samlede BNP, bruttonasjonalprodukt. I dag så står de for 19,4% ifølge fotballen. Det en sånn vi kaller det fotballen. Det en sånn et bilde eller en studie som gis ut hvert år som viser relative andeler av verdensøkonomien. Norge har faktisk sin egen lapp på den fotballen. Vi står vel for noe sånn som 2,95% av den samlede verdens BNP. Vi et rikt land. Men det at den amerikanske verdensordenen har tillatt at oppadstigende stormakter som Kina og India stiger mer enn USA, skaper spørsmål i USA om hvorfor skal vi betale for alt dette? Hvor det egentlig vår oppgave å betale for en krig mot Russland? Hvor Donetsk uansett? Og liksom, vi ikke lei av disse endeløse krigene i Irak og Afghanistan? Hva får vi ut av dette? Har du sett hvordan gatene ser ut i San Francisco? Vi må bygge vårt eget land, vi må få kontroll med våre egne grenser, sier republikanerne. Og dette kan kanskje trekkes inn i en tankestrømning som tidvis har vært sterk i USA. Sist gang den var veldig sterk var i forkant av 2. verdenskrig, kalles isolasjonisme, der det var en veldig sterk politisk gruppering som mente at USA ikke skulle gå inn i 2. verdenskrig. Og det var jo Roosevelt ble jo valgt på løfter, han svor at han ikke skulle bringe USA inn i denne krigen. Det endret seg naturligvis med angrepet på Pearl Harbor i 1941, og til alt helst vinner jo Vesten. Men akkurat nå så ser det ut som at amerikanerne i ferd med å svekkes noe, ikke demokraterne, ikke Joe Biden. Og jeg vet det mange som jeg også, som kan flire litt av den snøvlende amerikanske presidenten. Han jo veldig fallutsatt. Men utenrikspolitisk så står han klippestøtt i den sentrale amerikanske utenrikspolitiske tradisjonen som har vedvart siden 1945. Han en sverdrager for det internasjonale systemet som amerikanerne bygde opp, og som
var et veldig velfungerende system for amerikanerne. Det ganske greie egentlig. De var ikke sånn at det en vesensforskjell med det systemet som Sovjetunionen bygde opp og det amerikanerne bygde opp. I Vesten så var det demokratiske valg, og stater fikk lov til å ta sine egne valg. De fikk styre seg selv sånn som de ville. De kunne ikke bli kommunistiske, men bortsett fra det så kunne de gjøre hva de ville. Amerikanerne har vært liksom støttende og liksom vært mer på å opprettholde spillereglene på en måte som lønner seg for alle. Men nå ser det ut som at det å være dette systemets politimann og trygdevesen og vaktmester, amerikanerne er ferdig med å svekkes i det. Og det er disse headbangerne i det republikanske partiet som nå klarte å få valgt speaker in the, of the house i kongressen. En mann som er i Trump-leiren tyder jo på at vi skal være litt urolige for det kommende amerikanske presidentvalget, for det er ikke sikkert at Trump kommer til å tape det. Aller først, når du sier Biden, mener du da Biden-administrasjonen og folkene rundt, eller mener du da at Biden i den alderen og den tilstanden han er nå er så hands-on at han har full kontroll på dette her? Ja, takk begge deler. Hva mener du det? Nei, men så Blinken, den amerikanske Secretary of State, utenriksministeren, er jo uhorvelig kompetent. Veldig, veldig. Han er veldig god. Og Biden, han er gammel, men han bryr seg om utenrikspolitikk, og han har rette impulser, og i det amerikanske systemet, det som historikeren Schlesinger kalte the imperial presidency, så er det sånn at presidenten er veldig, veldig viktig når det gjelder amerikansk utenrikspolitikk. Og Biden, han er nok ikke like sterk som han var før. Men du mener at han er mentalt til stede, for det er veldig mange som spør om, er han? På Urix så er han nok det. Men det er nok det han er best på akkurat nå også. Ja, og han har et bra team rundt seg. Han har mange, mange sterke kort i det demokratiske partiet når det gjelder utenrikspolitikk. Spørsmålet er jo om de er jo underkastet i samme lovene som alle andre. De må vinne, ikke sant? På grunn av at det amerikanske folk har fremdeles Irak og Afghanistan friskt i minne. De husker fremdeles tilbaketrekningen fra Kabul, som var en av de største ydmykelsene i amerikansk utenrikspolitisk historie. Det, liksom det at man ikke snakker om det, gjorde ikke at resten av verden ikke fikk det med seg. Så de gikk på en ordentlig skrell, der det så ut som at de ble fordrevet fra et land av en milits som vant bare fordi at de ikke ville gi seg. De vant ingen slag, men allikevel vant de til slutt. Og når da amerikansk utstyr og pengestøtte ikke synes å omsettes i en militær seier mot Russland, som vi var overbevist om at var spent force, at de var rustne og forfyllede og ikke i stand til å kunne føre en sånn krig, men så viser det seg at det er det, hvis, det er det da. Vi skulle gå konkurs, vi var meldt liksom, inne et par uker, skulle Russland gå konkurs? Dagbladet har jo rapportert 9 ulike gjennombrudd. Ukrainerne har brutt gjennom frontlinjen 9 ganger siden juni. Ja. De har ikke brutt gjennom én gang. Så folk, jeg tror veldig mange som leser, som følger med på nyhetene, får en følelse av at de blir servert propaganda. Ja. Og derfor så stoler de ikke på nyhetene, og det er litt sånn advarsel til våre venner i NRK. Vi vil ikke se at russerne lykkes, eller? Ja, men narrativdrevne nyheter, altså der narrativet er at vi allerede har bestemt hvem som kommer til å vinne, og så håndplukker vi nyheter som bekrefter dette narrativet, er faktisk betinget av at man faktisk vinner. Og tenk på liksom, jeg er jo skikkelig Churchill-fan, i likhet med Jon Hustad. Og en av de tingene som jeg synes var inspirerende med Churchill, veldig klok mann, var jo at da de mistet The Hood, det mest moderne slagskipet de hadde, ble sprengt i filler av Bismarck. Så er det, og da har de allerede blitt kastet ut av Norge, de har allerede blitt tuppet ut av Dunkirk. Det går dårlig da. Så sier noen at du, vi kan ikke fortelle det britiske folk at vi har mistet The Hood. Det går ikke. Vi kan liksom The Royal Navy, the pride of the Navy. Nei, det går ikke. Mm. Og så sier Churchill at, hør her, hvis ikke vi forteller folk sannheten når det går dårlig, så vil de ikke tro oss når vi forteller at det går bra. Og det er en klok ting å gjøre, egentlig, det å fortelle sannheten hele tiden. Men så, jeg tror det er veldig mange, jeg snakket med en journalist som sa, Ukraina er min krig. Hæ? Så sier jeg liksom, ja, så har du tenkt å trekke kamera og dra til Donetsk? Nei, dette er min krig. Dette her er liksom sånn, det er jo så mange sånne fattigmanns-Churchiller som har oppvist seg selv om at Ukraina
liksom en sånn der 2. verdenskrig del 2 der Putin er Hitler og Zelensky er Churchill og at seieren er sikret. Men historien gjentar seg jo aldri, den bare rimer. Og hvilke historiske eksempler du velger, det kommer litt an på hvordan du selv er skrudd sammen. Og så kan man lett ende opp i en situasjon der du har skapt et inntrykk i befolkningen om at en fremtid er sikret, og så blir det ikke sånn. Og det har blitt litt sånn, ikke sant, sånn som i Afghanistan, at hvordan kunne så mye framgang da? I 20 år så ble vi fortalt at vi gjorde framgang, stor framgang, liten framgang, litt framgang, ikke sant? Hvordan kunne så mye framgang omsettes i at vi må stikke av fra hals over hodet med folk på hengene på utsiden av flykroppen? Det er vanskelig å forklare for de der hjemme, ikke sant? Og det tror jeg er noe som har bidratt til å tømme det amerikanske folk for entusiasme for kriger i utlandet. Og du ser det omsatt i rekrutteringstallene for amerikanske vepnede styrker. US Army, US Marine Corps, US Navy, de får ikke nok rekrutter. Unge menn og kvinner har ikke lyst til å dø med flagget på brystet. Og det har kanskje noe også å gjøre med det der vi startet med krigsfilmene, ikke sant? At man glemte en del av de gamle triksene å puste opp under patriotismen og det å liksom å være, tenker jeg første gang jeg så Top Gun, å fy flate som jeg fikk lyst til å være Naval Aviator, altså. De så jo ut som at de levde i en rockevideo. Det gjør det ikke da, det er vist ikke så gøy å være på hangarskip, men det så skikkelig bra ut på film. Men var det noe som var de militære, amerikanske militære filmene og dramaene, at det handlet mer om å forsvare vestlige verdier, amerikansk historie, amerikanske verdier, amerikanske folk, at det handlet mye mer om å bevare og konservere enn nå hvor det er mer en slags en følelse at det er inn for å politiske justeringer, det er snakk om å kapere ressurser, at man får en feeling at krigsbildet er annerledes enn det var på de type gamle krigsfilmene, kanskje? Du er en god samtalepartner, altså du får meg... Bekrefter du meg her nå? Ja, det er fare for at jeg kommer til å bekrefte deg hvis du fortsetter på den måten. Nå kilter den til. Nei, men det, liksom, når du sier det på den måten, så jeg tror kanskje at liksom et element her er at vestlige eliter er veldig opptatt av en del ting. Klima, kvinners rettigheter, LHBT, hele budketten av identitetspolitikk. Men dette er noen ting som har blitt ganske omstritt innad i vestlige land, ikke minst i USA. Se på den kulturkampen som går der. Vi snakker om Bud Light og sånne ting. Det at, liksom, at en influencer får 3 bokser med ansiktet sitt på fordi hen hevder at hen har vært kvinne i et år, på tross av at kromosomene sier noe annet. Da. Og at folk bare går helt av skaft og slutter å drikke øl. Det tyder liksom på at det er et agg der, ikke sant? Og jeg tror at styresmakter, selv i USA, trenger å ha folket bak seg dersom de skal gå til krig. Det var kanskje det de lærte av Vietnamkrigen, at når oppslutningen i befolkningen nådde et visst punkt, svekket seg, så var det ikke lenger mulig bare å kunne fortsette det. Og disse krigene i Irak og Afghanistan ble veldig lange, og seieren uteble på en eller annen måte. Kan kanskje kalle det uavgjort i Irak, men Afghanistan var jo nederlag, ikke sant? Og det tror jeg at det gjør det litt vanskeligere. Og det er sånn at Joe Biden da, etter at det er sånn utrolig talende, sånn at jeg legger merke til sånt her, at vanligvis er hvis du klarer å vikle deg inn i en krig, og skal om å få hjelp av matmor, da får lederen din sette seg på et fly, og så får han fly til Washington D.C., og så får han sette seg på venterommet, og så venter på at noen kaller han inn i det ovale kontoret, og så får han legge frem sin sak for presidenten, verdens mektigste statsleder. Nå fløy Biden til Jerusalem for å snakke med israelerne. Og det vitner litt om hvor høye skuldrene er, så går han tilbake til Norge. Nei, han tvinner tilbake til Norge. Oi. Det var litt sånn voldsomt. Ja. Noe vi ikke vet her. ja, jeg skulle ønske. Det er vel kanskje mitt overmot. Fløy tilbake til D.C., og så holde han tale til den amerikanske nasjonen. Sånn, så sitt tilbake den store pulten, ikke sant? Og det første han sier er at jeg skal ikke sende amerikanske soldater i krig. Liksom bare ta med ro alle sammen, dere som tror at vi jeg vet vi har startet en del kriger i det siste, og ikke så bra og sånne ting. Liksom. Men denne gangen skal vi ikke gjøre det.
men så försöker han liksom att appellera till amerikanska folk om att här må vi gripa in eller så kommer det bli värre. Och det har han jo rent objektivt rätt. Men det alltså som med Peter Ulven att det har de sagt så många gånger, det var jo sånn de begrunnet Irak och Afghanistan att det skulle vara kjapt in kjapt ut och det var för undgå något värre och massa ödeläggelsesvapen i Irak och det var folkmord i Libya och så jag tror att de amerikanska folk har blivit ganska så kyniska. Mm. Och det är nog också någonting med liksom det där med narrativa att vi har blivit så upptatt av narrativa att det upplevs som propaganda. Og at folk skruer av litt i andre og blir kyniske. Og veldig mange amerikanere er nå ganske kyniske i forhold til USAs utenrikspolitiske rolle. De føler at hva er noe amerikanske verdier? Hvilke verdier er det vi skal kjempe for? Liksom, ikke sant? Her er jo Trump, hvor mange rettssaker har han på halsen? Liksom. Og det er jo, han er jo kandidaten i presidentvalget. Hva ville vi sagt om et land i et annet land i verden der opposisjonskandidaten ble rettsforfulgt inn i valgurnen, liksom? Og det virker som at Biden hater halvparten av befolkningen, MAGA og supermaga og tror det white extremism, ikke sant? Det er veldig harde ord som brukes på begge sider, da, og republikanerne, liksom, og de tror at demokraterne vil ødelegge landet og bla bla, ikke sant? Så USA er ikke så veldig forent akkurat nå, det gjør at det er vanskelig for USA å spille den internasjonale rollen som de må spille i det systemet de selv har lagd, på grunn av at kilden til amerikansk makt er jo ikke bare den mektige greenback, det er ikke bare dollaren, men det er myriaden av venner allierte de har verden rundt, ikke sant? Men hvor mulig, hvis vi tar de to scenariene, at Biden eller noen i Bidens krets blir den neste presidenten, altså hva vil de kunne fortsette med det vi gjør, det Vesten gjør nå, med altså dollaren, tilliten til dollaren vakler? Dollaren vakler ikke. Ikke? Nei, det er liksom... Nei, det er noen ting som folk skriver for å gjøre seg selv interessante. Om lag 60% av alle transaksjoner internasjonalt skjer i amerikanske dollar, og du ser når det begynner å skyge over internasjonalt, så søker folk tilflukt ikke i norske kroner, eller sveitserfrank, eller euroen, men i dollaren. Men som med Midtøsten og Eurasia-samarbeidet og sånt, er ikke det altså... Det er jo det som er målet deres, men det lykkes ikke. Sikkert? I alle fall i skrivende stund så er dollaren like mektig og unnværlig som det den alltid har vært, og dollaren er en viktig kilde til amerikansk makt. Ja, åpenbart. Altså, det er jo, for det er jo, hvis ikke med en sterk dollar, så går vel USA konkurs, ja. Med tanke på all den gjelden de har. Ja, de har en lubben statsgjeld. Ja. De har vel 916 milliarder dollar i underskudd i statskassa. Mhm. Og hvis ikke de kan bare trykke mer penger, for det er jo ikke noen guldstandard eller noe, de trenger ikke å kjøpe mer guld for å underbygge dollaren. Og hvis de kommer i en situasjon der det er en annen valuta som gjelder, så kommer de til å stå i samme situasjon som det britene gjorde etter 2. verdenskrig. For tenk, før 1. verdenskrig så var det jo pound sterling, så var den globale reservevalutaen. Og det amerikanerne krevde i retur for lend and lease, altså før de gikk inn i krigen, så lånte de bort mye militært utstyr til britene, sånn at de kunne fortsette å kjempe. Og etter krigen så sier de at ja, alle deres fordringer, alle penger som noen skylder deres, skal nå gjøres om i dollar. Og mer eller mindre over natta så blir pundet ingenting, og dollaren blir alt. Og så spoler vi frem til midten på 1970-tallet. Når britene slutter seg til EF, så er de det fattigste landet i EF. Det var... det landet som gikk inn i 2. verdenskrig som det mektigste imperiet i verden har sett, The Empire on which the sun never sets. Mm. Men da vi, som med Biden, eller skal vi si demokratisk seier, da, så kommer vi til å se mer av det samme, sannsynligvis, tenker du, uten utenrikspolitikken. Jeg er veldig usikker på hvordan det kommer til å utspille seg. Jeg er ikke så sikker på at demokraterne våger å kjøre Biden opp imot Trump, fordi han har så lave approval ratings nå. Han er i Nixon-land. Han er ikke en veldig godt likt president. Så selv om, og gammel. Han er gammel. Han er eldste presidenten i amerikansk historie, 80 år gammel. Og nesten senil. Og selv om veldig mange har veldig mye imot Trump, det er det. Han er en veldig upopulær skikkelse. Så er det sånn at det er også Biden. Og det vi så da Trump slo Hillary,
Og det det som gir det for demokraterne til å skutte seg, og det at de husker at forrige gang de kjørte en upopulær kandidat opp imot Trump, så tappte deres upopulære kandidat. Så jeg tror at det viskes om er at de kommer til å trille ut Gavin Newsom, Californias guvernør, som deres kandidat. Og nå var jo nettopp Gavin Newsom i Beijing og møtte Xi Jinping, som er helt annet spesielt for en guvernør. Hva fader gjorde han der? Og han hadde egentlig ikke noe, han skulle bare snakke om det grønne skift, et eller annet sånt her. Okay. Så det er tydeligvis at han skal liksom pushes opp som en som utenrikspolitiker. Da. Mm. Og det at kineserne er villige til å møte han, tyder vel også på at kineserne ikke ser på han som noe mer enn guvernøren. Det er jo ikke sånn at alle får lov til å møte Xi Jinping og ta bilder. Nei. Så det er jo det som det spekuleres i. Fordi du vet, Bill Maher, ikke sant? Han, ser du noe? Ja, masse. Ja, ikke sant? Han har jo laget en sånn t-skjorte der han Joe Biden Ginsburg. Fordi Ruth Bader Ginsburg har blitt en sånn her vond ting i det demokratiske partiet, for hun var dommer i Supreme Court og var hundgammel og ikke veldig frisk. Og så forsøkte de under Obama å si, Ruth, kan ikke du ta og pensjonere deg nå, så kan Barack få lov til å utpeke en ny demokrat. Men det ville jeg ikke sant? Så, gamle dama, hun legger jo på røret midt i Trump-perioden, og det gjør at Trump får lov til å utpeke hennes etterfølgere, og gjør at republikanerne får overtall. Og det blir jo sett på som at hvor himla egoistisk var ikke det fra hennes side. Og det er jo det som enkelte mener da, at Biden er egoistisk når han sier at han skal ta 4 nye år. Det var fint at han slo Trump, og han har styrt landet greit. Nå må han ta oss og gi over til noen som faktisk kan vinne. Og det er jo det. Man må backe en ny kandidat. Men saken er at de har ikke så mye nye kandidater å gå etter. For dette, Kamala Harris kan ikke vinne et valg. Hun er sterkt mislikt. Ja. Hva var det sånn greie på Joe Rogan som sa at hun snakker som en sånn gypsy fortune teller? Hun sier så mye rart. Ja, det er helt sprøtt. Altså ja, det er jo... Men la oss ta Trump da. Altså, er det så gitt at hvis Trump kommer til makten, så kommer da USA til å trekke seg tilbake igjen? Det vi så tendensen til, kommer til å trekke seg fra Parisavtalen til kanskje overlate mer, kreve mer av NATO-allierte, for eksempel Tyskland, Frankrike, Polen, England må bidra mer, og at det handler mer om å bygge opp USA innenfra. Det kommer til å bli risig hvis han vinner, på grunn av at i 2014 så inngikk NATOs ledere, hadde et møte i Wales, der vi lovet å bruke 2% av BNP på forsvar. Det er naturligvis holdt vi jugekors, for det hadde vi ikke tenkt å gjøre det helt. At vi har ventet oss til at amerikanerne tar med mye av forsvarsbyrden med Vesten. Ja, okay. Men er det der og skrevet under, ikke sant? Mens det viser seg at Trump anser det for å være en juridisk forpliktende greie, at det skal dere gjøre, og det er nesten ingen som gjør det i det hele tatt. Og hva gjør Trump hvis han vinner i det året 2024, var det året da alle hadde forpliktet seg å nå 2%-målet? Og det er veldig få som gjør det. Hva gjør Trump hvis han vinner, og så ser han at NATO ikke har holdt løftet? Og det er en sånn greie som, ikke sant, du vet, Tucker Carlson var liksom det mest sette TV-ankeret i USA, før han fikk fyken fra Fox News, veldig glad i konspirasjonsteori. Mens han ble spurt da, når var det du begynte å forandre meningen om Trump, for det var ingen som likte Trump. Og så sa han, det var da Trump sa, hva skal vi med NATO? Og så tenkte jeg, så sier han, jeg tenkte først, her, det er en gærning, hvordan kan du si noe sånt? Og så begynte jeg å tenke, hva skal vi egentlig med NATO? Så tenker ikke Carlson det? Ja, og så tenker jeg, åh, fader. Fordi saken er at vi vet jo veldig godt hva vi skal med NATO i Norge. NATO er jo bærebjelken og det er jo hjørnesteinen, bærebjelken og grunnmuren i forsvaret av Norge. Og det har jo alle NATO-land. Men hvis du skulle være veldig selvisk da, og amerikaner, så kan du stille spørsmålet, hva skal vi med NATO? Hva er det NATO gir til oss? Ikke militær slagkraft, ikke nevneverdig diplomatisk støtte,
støtte når det virkelig brenner på dass. Hvor skal de gå? Skal de slutte seg til Kina eller? Liksom så hvis vi slutter å slutte med NATO, så kan vi være mer oss selv. Og så kan de og det er den eneste måten vi kan tvinge disse her velfødde europeerne til å begynne å bli litt ansvarlige når det gjelder forsvarsutlegg. Og dette er en sånn kinky i Norge, ikke sant? For saken at Norge er, jeg nevnte vi har vår egen lille lapp på fotballen, det er 5 millioner mennesker, og vi får være med på fotballen, det sier hvor stor økonomien vår er. Mm. Og likevel så har våre politikere ikke sett seg i stand til å finansiere et forsvar som kan forsvare Norge. Og vi er ikke alene om det. Det var liksom the German army couldn't fight its way out of a paper bag. Mm. Tyskerne kan ikke forsvare seg selv. Men det en sånn tilbøyelighet, sånn historisk tilbøyelighet, at når ting går bra, og det fredstid, det ingen åpenbare trusler, det vekst, det et Berlinmurens fall, har vi snakket om flere ganger og sånt også, så er det ikke så rart at vi faller for disse her, at hva skal vi nå en gang med? Det snakket mye med han Chase Alexander om også, altså hva skal vi egentlig liksom med masse matlagre, hva skal vi med masse bufferting, hva skal vi med stort militære, det er jo ikke der vi skal legge pengene nå, vi skal jo vokse og skape vekst. Og så var det ikke den type folk vi valgte til å lede oss, ikke sant? Det ble jo liksom sånn folkesport å latterliggjøre konservative. Vi var jo gårsdagens menn, liksom, der vi tok og gnålte om forhåndslager og viktigheten av å ha et mobiliseringsforsvar og være forsiktig utenrikspolitisk og sånne ting. Vi var jo gårsdagens menn, ikke sant? Så, nå ser jeg blikket ditt. Nei. Det kom øyeblikket. Dere så det, folkens. Det er ikke det. Det er på YouTube. Ja. Måtte bare si det. Jeg bekreftet blikket. Ja, takk. Nei, men så, ikke sant, noe av problemet i Vesten, som jeg ser det, er at den gjengen som tok over norsk utenrikspolitikk, og utenrikspolitikken i veldig mange land fra 1990-tallet, de styrer fremdeles. Ikke sant? Espen Barth Eide er tilbake, back in town, ikke sant? Siste gang han var utenriksminister var 2008 eller noe sånt. Mm-hmm. Hva var det Espen gjorde da? Fortell. Nei, men Espen brukte Norges gode kassakredit og prestisje på et forbud av klasevåpen og landminer. Kom på alle farsider i verden, ikke sant? Hva slags våpen tror du det er ukrainerne bruker for å holde russerne fra livet i den krigen som vi finansierer? Det er landminer og klasevåpen i stort mål, ikke sant? Men sånn som Norge har kommet så jækla langt fram over skituppene, så vi er det landet nummer 4 i absolutte dollar som støtter Ukraina mest. Nummer 1 er USA, nummer 2 er Storbritannia, nummer 3 er Tyskland, nummer 4 er Norge. Av disse 4 landene, hvem er det som har en grense mot Russland? Mm-hmm. Ikke sant? Og det er fordi de er uforsiktige, de er uvørende, de er idealistiske, de er ofte veldig glad i å feire retoriske seire og komme på forsider og sånne ting. Men jeg tror også jeg satt og leste i går, så kom jeg over en bok som jeg er veldig glad i, The Courses of German History, som er skrevet av en av mine favoritthistorikere som heter A.G.P. Taylor. Folk bør lese A.G.P. Taylor. Han skriver som en gud. Neil Ferguson, som har pushet A.G.P. Taylor, for han elsker A.G.P. Taylor. A.G.P. Taylor var jo ved Modern College i Oxford, samme som Neil Ferguson. Han beskriver 1848-generasjonen i Tyskland, og den 1848-generasjonen, ifølge A.G.P. Taylor, var veldig viktig på grunn av at det var deres feilgrep som la berette grunnen for tysk militarisme og med tiden 2 verdenskriger. På grunn av at de feilbedømte situasjonen i 1848 så uhorvelig. De var en generasjon av ungdomsradikalere som med tiden hadde blitt ganske matleie. De anså seg selv for å være evig grønne og alltid relevante. Og de var liksom, hadde etter hvert med tiden også blitt ganske uinteressert i sånne vulgære ting som makt og massepolitikk. Og resultatet var at de satte i gang en grunnlovsprosess i Tyskland som gikk rett i veggen, og det burde de sett at den kom til å gjøre også, men det gjorde de ikke, og la til veien for da en av delegatene ved denne kongressen i 1848. Han holdt en tale der han sier «Vår tids store spørsmål vil ikke bli avgjort gjennom taler og flertallsbeslutninger, men gjennom blod og jern». Hvem var det? Otto von Bismarck. Han var Preussens delegat til Frankfurt-parlamentet i 1848. Men i alle fall så som A.G.P. Taylor skriver litt om farene ved
generasjonspolitikk, altså at du får en gruppe mennesker som har den samme livserfaringen og som har kommet opp sammen, og som ender opp med å ta alle de viktige posisjonene, og så endrer spillereglene seg. Plutselig så spiller vi ikke lenger fotball, vi spiller rugby, fullkontaktsrugby. Og deres finesser og dribleferdigheter funker ikke lenger. Men de fortsetter å spille som om, og løfter det opp som at det er mer et moralsk spørsmål, da, om at spillet burde jo være slik, forstår du ikke? Det burde jo være slik. Og Norge er litt annet der, sånn som Norge har, norsk utenrikspolitikk styres av en NOU som kom ut under forrige regjering, som handler, som heter noe sånn der. Norge i en multilateral verden. Og kort fortalt så er jo tanken i denne NOU-en er at de ser at det multilaterale systemet svekkes, og bebuder og konkluderer at det multilaterale systemet er i Norges interesse, noe som helt åpenbart er sant. Det Pax Americana, det globaliserte systemet har vært en kjempefordel for Norge, og de konkluderer at derfor må Norge investere sitt alt i å bevare dette systemet. Men de glemmer det at Norge er jo ikke en system, vi er jo ikke en stor makt, vi. Et lite land med 5 millioner mennesker, og vi kan ikke hindre en verdensorden fra å kollapse like lite som vi kunne revet ned om vi prøvde. Mm. Vi må forholde oss til de globale klimaendringene på samme måte i politisk forstand, da. På samme måte som vi må forholde oss til de globale klimaendringene i temperaturforstand. Og det er der vi er nå, ikke sant? At plutselig så har verden blitt farlig igjen. Og negative scenarier som ingen før ville tenke på, de forsvinner ikke gjennom bare å ta kontroll over narrativet, og at NRK bare pusher et narrativ på grunn av at virkeligheten er hva virkeligheten er, og hvem som har rett og hvem som har feil kommer dessverre til å avgjøres på slagmarken i Ukraina. Og det at vi sier at det finnes ingen grense for hvor langt vi kommer til å støtte Ukraina, det er jo, det stemmer jo åpenbart ikke. Det finnes jo åpenbart grenser. Mm. For, og de grensene vet vi ikke hvor er, vil vi støtte dem i 1 år, 5 år, 10 år, men vi kommer ikke til å støtte dem for alltid, det er jo sikkert. Ja. Og så ser vi at europeiske økonomier sliter veldig. Og så er det sånn at i Vesten så er vi demokratier, og man er, og våre eliter er jo avhengig av å ha noe gehør for den utenrikspolitikken de fører. Og spørsmålet er jo om, mens amerikanerne sliter mellom om de skal fortsette globalt lederskap som de har gjort før, mellom demokrater og republikanere, mens i Norge så sitter vi jo med en gjeng med liberale internasjonalister som synes å tro at det er 1996, og at det bryter ut krig i Israel, da må Espen fly til og mekle fred. Hæ? Forstår du ikke? Forstår du ikke at alle verdens stormakters interesse nå er knyttet til Jerusalem, på grunn av at alle sammen forstår at dersom det bryter løs i Midtøsten, dersom Hezbollah kommer i spill, så kan dette bli en global konflikt. Nå følger alle med her. Og vi har ikke riktig vektklasse for noe sånt. En gang i tiden så var Palestina-spørsmålet brysomt, og det ville vært fint om det ble løst. Mm. Mens nå så er det et storpolitisk spill, hvor Norge ikke har inngangsvaløren engang. Tenker du da på Oslo-avtalen? Ja, Oslo-avtalen var jo fantastisk, hva vi fikk til. Men det var på et tidspunkt da begge parter, palestinere og israelere, fant det formålstjenlig å forholde seg til et lite og litt perifert land langt borte, som ikke hadde noen egne nasjonale interesser i dette, og som kunne bruke sin betydelige utenrikspolitiske ekspertise, for vi har et veldig, veldig godt utenriksvesen i Norge, vi har mange flinke diplomater, til å se til hva de kunne få til. Mm. Nå er det sånn at Oslo-avtalen aldri ble hva vi hadde håpet, men den la til rette for noen ting som realister som meg selv liker godt, la til rette for 30 år med relativ stabilitet. Da. Mm. Men er det en reell sjanse for at et tredje verdenskrig kan bryte ut i form at skudd i Sarajevo, det kan være Israel denne gangen her? Nei, jeg tror ikke at vi skal ta så, vi må ikke ta så drikke for mye av den punchbowlen, så klart. Kriger i den skalaen har en tendens til å bryte ut når de ulike
partene har forberedt seg på det. Og jeg forsøker å følge dette ganske tett. Russland er fullmobilisert, og Russland er ikke i stand til å gjøre noe mer enn det de gjør i Ukraina. Det og det på ganske hvite knoker. De er litt sånn at de... Det er litt sånn som Anna, vet du. Så når du er på overflaten, så ser den totalt uberørt ut, og så under vann så ser du beina går som fanken. Liksom. Russland er litt sånn, de kjemper. Men de er ikke ferdig med å knekke. USA er ikke militært i stand til å kjempe 3. verdenskrig. Og det er jo liksom sånn, hvis man skulle si hva amerikanernes strategi akkurat nå, strategien er isoler Russland, nei, straff Russland, isoler Kina og tilgi alle andre. Så USA har jo hatt en del stater hvor de har hatt en høne å plukke. Mm. Saudi-Arabia, Pakistan, og, Venezuela, Kuba og Iran. Ja. Amerikanerne er veldig, veldig samarbeidsvillige i forhold til alle disse landene nå. De er villige til å peke med alle nå. Det der er liksom, det er et ganske truende økonomisk diplomati har blitt erstattet med en veldig sånn her, ok, let's talk. Hvordan kan vi få dette til å funke? Og det forstår jeg veldig godt, for de ønsker ikke å spre seg noe mer nå. Så de er imøtekommende overfor en del andre brysomme makter. Kina, konflikten er primært økonomisk, veldig knyttet til andeler i verdensøkonomien. Men hverken Kina eller USA, slik jeg ser, har noen interesse til å gå inn i en væpnet konflikt. Kineserne har ikke et forsvar som er i stand til å kunne ha håpet på å beseire amerikanerne. Siste gang de var i krig var i 1979, og det gikk jo skikkelig dårlig. Visste det at under Mao hadde så mange veldig mange gode forslag. Mm. Et var at han avskaffet rang i forsvaret. Yes. Så det fantes ingen... Ja, flat lederstruktur i forsvaret, og så skulle de angripe Vietnam, og det gikk jo ikke bra i det hele tatt. Selvfølgelig så var vektforskjellen mellom de to aktørene så stor, og dette var jo et Vietnam som var utarmet etter Vietnamkrigen, så disse provinsene som kineserne ville ha tok det jo, men ikke med høye stilkarakterer i det hele tatt, det var bare tull i det hele tatt, faktisk så ille at de gjeninnførte rangen i rangsystemet eller gradsystemet i forsvaret kort etter at den krigen var utkjempet. Men de er ikke, de investerer alt for lite i infanteriet sitt, teknologien deres er litt shabby, så det russerne pøser ut er jo ting som er, det er kaldkrigsteknologi, men det er godt testet. Ting som har vært i krig før i den globale kalde krigen under, så vi har sett flyene deres og missilene deres og alle disse utstyrene har vært i kamp, så det er ting som funker, det er bare ikke liksom like high-tech som Vesten, men de har mye av det. Mens kineserne har forsøkt å lage sånne knockoffs av russisk teknologi, og det ser ut som at en del av det ikke funker veldig bra egentlig. Hvordan vet vi det? Nei, det er jo sånne ting som du må følge med på, da, for det er jo så fantastisk i denne nye, moderne verden at sånne ting som du før måtte sitte på i låste rom og med gradert materiale, nå er det hvis du vet hvilke diskusjonsforum du må følge, for det er jo sånn, folk der også følger jo med på. Bare ta et eksempel, liksom, så kineserne har innført en ny stridsrifle, og så er det en svær diskusjon, for de hadde løslatt en video som kort etter blir tatt ned, der liksom soldater løper og skyter de på blinkene, og så er det noen som zoomer inn og ser på hullet i blinkene, og hullene er kommaformet, hvorpå da folk sier hei, her har du et problem med den det er noe galt med riflinga, for hullet skal være rundt hvis riflinga er riktig. Det betyr at de har en tomlende kule, og hvis den tomler, så kan den ikke bryte gjennom body armor. Mm. Det er spissen som går gjennom body armor, nesten alle soldater her nå. Så de har et kjempeproblem der, ikke sant? Og så er det en stor diskusjon. Er dette kanskje ikke dødelig ammunisjon du skyter med bare for en oppvisning? Og da vil du få det uansett. Liksom, men alle disse tingene når det gjelder atomvåpen, når det gjelder deres hangarskip, når det gjelder deres missiler, når det gjelder deres nye stealth jagerfly, hvor stealthy er det? Alle disse tingene er en ting som blir fulgt veldig, veldig nøye, og så må du alltid være på vakt om at dette er også stedet hvor etterretningsorganisasjoner både slipper informasjon og feil informasjon. Mm. Men hva med Kinas innflytelse på Saudi-Arabia, på Iran, Øst-Afrika, hvor de pøser på med investeringer, så vidt jeg har skjønt? Altså,
Er ikke Kina veldig på offensiven sånn utenriks geopolitisk? Nei, egentlig snarere tvert imot, sånn som kineserne var veldig på offensiven, da de pushet veldig tungt inn i Afrika, spesielt i 2010-årene, mens Kina har faktisk blitt liksom mer high politics orientert. De ble den gode gudmor for et åpning av diplomatiske relasjoner mellom Iran og Saudi-Arabia. Det var det kineserne som gjorde. Men man tenker på at Kina et land uten allierte. De har ingen allierte i det hele tatt. Med unntak av kanskje Nord-Korea. Da. Mens USA et land som alle ønsker å være alliert med. Men alliert med Russland? Går det an å si, altså ikke alliert sånn formelt, men kan du si at de virker som å være veldig gode venner da? Det en akse mellom Russland og Kina, og Iran og en del andre land som ikke Vesten liker så godt, som støtter hverandre. Du kan se det på stemmeinnfinning i FN og sånne ting. Hvem det som stemmer på hverandre? Det litt en sånn Melodi Grand Prix, liksom. Norway, 12 points. Ja. Thank you, Sweden. Er det nye Axis of Evil? Jeg vet ikke, liksom det kan jo se litt sånn ut, uten at jeg ville jeg likte alle Axis of Evil. Der. Utenrikspolitikken er ikke godt mot ondt. Det er noe du tar godt mot ondt. Det er noe er en måte du kan... Hvis du skal mobilisere din egen befolkning i en skjebnestund, så godt mot vondt absolutt en legitim måte å argumentere for, men det jo ingen kilde til innsikt i internasjonal politikk. Mm. For der det handler ikke om nærmere verdier. Nærmere verdier er innpakningspapiret. Det handler om makt og interesser. Ikke sant? Og det som har skjedd er det at... Ikke sant? Polariteten i det internasjonale systemet i endring. Dette grunnen til at du ser alt dette, all denne her uroen, all ristingen, på grunn av at liksom, polaritet handler egentlig bare om distribusjonen i et internasjonalt system av makt. Et unipolart system har en dominerende maktsentrum, et bipolart har to, som vi så under den kalde krigen, et multipolart, ifølge David Singer, må ha fem eller flere maktpoler. Og det vi ser nå et ubalansert multipolart system, der USA og Kina er i samme vektklasse økonomisk, men Kina er ikke samme vektklasse som USA militært. Russland er en lilleputt økonomisk sammenlignet med USA, men er en peer rival når det gjelder strategiske atomvåpen. India vokser veldig nå, og ifølge PricewaterhouseCoopers så kommer de til å ha verdens nest største økonomi i 2050. Da kommer USA til å være på tredjeplass. Og ja, så Kina, India, USA? Ja, ifølge PricewaterhouseCoopers, ikke sant? Mens de helt uinteressert, de har en såkalt multi-vector foreign policy. Altså betyr multi-vector foreign policy betyr at vi er alles venn og ingens fiende. En slags Asias Schweiz på at det ikke er nøytrale... Ja, de er nok litt mer frem på enn Schweiz. Fordi sånn som India har jo fremdeles... opprettholdt gode relasjoner til Russland, noen ting som har overrasket mange kommentatorer, som jeg skjønner ikke hvordan kan være overrasket over det, på grunn av at Indias frykt er jo det at å drive Russland inn i armene på kineserne vil skape et stort problem for India. De ønsker definitivt ikke. De ønsker at Russland skal være swing voter i forholdet mellom USA, mellom Kina og India, for det er et potensielt konfliktfylt forhold mellom to fremadvoksende store makter. Så de ønsker ikke å endre balansen på det i det hele tatt. Men ikke sant? Det var en fyr som heter Robert Gilpin, som skrev en bok som har påvirket meg veldig mye, som heter War and Change in International Politics, som kom ut i 1981. Ikke sant? Da sier han at de farligste øyeblikk i internasjonal politikk inntreffer når den ledende stat ikke lenger håndhever reglene i den internasjonale orden. Og det det republikanerne truer med nå. De truer med at de ikke vil håndheve reglene. Altså at hvis Ukraina roter seg inn i noe med Russland, så får de bare ordne opp med Russland. Da. Det en veldig skremmende verden, på grunn av at det en verden der de sterke gjør hva de kan, og de svake lider hva de må, som tykker de skriver i den meliske dialog. Men i alle fall, disse øyeblikkene farlige fordi den oppmuntrer opportunistiske stater til å forsøke å endre status quo. Så du er, si at du er Filippinene, jeg er Indonesia, og vi har kranglet om noen øygrupper. Hvis vi er ganske sikre på at amerikanerne ikke kan vil gripe inn, ja, så har jeg faktisk en bedre marine enn deg. Jeg er ganske sikker på at jeg kan ta de øyene. Ja.
Det er det, det opportunisme. For alle, mange stater har, har et hjemland og herjedal, så de gjerne skulle ha tilbake. Ikke sant? Og dette fordrer fostrer ondsinnede oppfatninger om andres intensjoner. Og det er nok noen ting som er ganske tydelig i forhold til Russlands angrepskrig mot Ukraina, hvor utrolig ondsinnet de anser Vesten for å være. De ser bare løgn, løgnaktighet og skjulte agendaer og ren ondskap bak alle Vestens... Vi anser oss selv for å være the good guys, så vi mener jo at at Ukraina er demokrati, naturligvis må de kunne slutte seg til demokratienes institusjoner, inkludert NATO, mens russerne tenker at dere har tenkt å angripe oss. Dere vil sette deres spydspiss mot vårt hjerte Moskva, bare et par hundre kilometer fra Moskva, så skal dere skyve inn i buken på oss. Ikke det går vi aldri med på, ikke sant? Ondsinnet. Og denne situasjonen frister svekkede stater til å ta konfrontasjoner snarere før enn siden, så kanskje også være det bare en parallell til det som er med Russland, for at Russland har jo et forsvar som er bygd opp under Sovjettiden, som er rustent da. De har veldig mange greier som egentlig, hvis du har lyst til å slåss ut i kjempe en krig, så må du nesten gjøre det nå, hvis du har tenkt å gjøre det med T-72-er og AK-47 da. Mm. For teknologien dreier så fort, og Russland er en svekket stormakt. Kanskje de tok denne konfrontasjonen snarere. Vi overbeviste seg selv om at denne krigen kommer, og vi må bare ta den nå, mens vi fortsatt er i stand til kanskje å kunne vinne den. Mm. Og dette gjør, ifølge Gilpin, feilkalkyler mer sannsynlig. Og det er det som er det farlige her, er at en stormakt, eller en regional stormakt, kan forsøke å gjøre et powerplay, hvor de ikke forstår til fulle konsekvensene, fordi at man håper at det kommer til å gå bra. Og det gjelder også vår side. Ikke sant? At vi kan rote oss inn i konflikter, retorisk og økonomisk, som vi ikke er i stand til å utkjempe selv. Ukraina? Ja, er du villig til å sende... Har du lyst til å dø i Donetsk? Mm. Nei, er det noen som har lyst til å dø i Donetsk? Har statsministeren lyst til å sende en telemarksbataljon til å bli mast i stykker av russisk artilleri? Tapstallene er helt vanvittige. Bare jeg så på en av de brigadene som jeg følger ganske tett i Ukraina, har hatt en turnover på, noe over 100% siden februar. Altså at absolutt alle soldater og offiserer som startet i februar, er ikke lenger i den brigaden. Alle er døde, fallende, eller har blitt flyttet over til andre. Så har du lyst til å sette inn? Ikke sant, og du sa at det er jo enkelte. Det var en stund at republikanerne, spesielt Lindsey Graham, da, som ønsket å sette NATO-styrker i Vest-Ukraina for å kunne fri opp ukrainske styrker. Ah. Ikke sant? Og da er snubletråden over. For når disse styrkene da blir angrepet, så kan jo ikke vi trekke oss tilbake. Vi var ikke klar over at det var en krig her. Mm. Da må vi gå inn da. Og saken er jo at hvor dum er du hvis du starter en krig du ikke har forberedt deg på, ikke har mannskaper og ikke har våpen til å utkjempe? Fordi, hvorfor? Fordi at du synes at det var for ille? Men det er jo det nettopp, det er liksom, slik jeg ser det, så er det to sånn konkurrerende tankesett omkring internasjonal politikk. Det progressive og det tragiske. Vi realistene, vi er tragiske. Vi anser ikke at internasjonal politikk er et sted hvor vi kommer til å oppnå veldig mye. Det beste vi kan håpe på er å holde mørket på avstand, og det beste vi kan håpe på er balanse. Henry Kissinger er jo kanskje en av de fremste tenkerne på akkurat dette, inspirert av den store østerrikske strateg fra Napoleonskrigene, Metternich. Mm. Mens mot disse så står de progressive kreftene, som tror at internasjonal politikk egentlig handler om normer og verdier, og de har styrt helt frem til i dag. Og det som uroer meg er at det ser ikke ut til å bli noen generasjonsskifte, på tross av at realistene har rett, stadig oftere har rett, så er det disse progressive som fortsatt spiller Ghetto Blaster og har alle postene og fortsetter å party like it's 1999. Det er ikke 1999. Hvem er de, og hvilke posisjoner er det de sitter i? Nei, men så i Norge, du kan jo navne på det. Liksom Berge Brende, Espen Barth Eide, Vidar Helgesen. Det er jo disse folka som, når de ikke sitter er utenriksminister, så har de topposter i utlandet, ikke sånn? Og dette er folk som er utrolig flinke, veldig smarte, kapable,
det ikke det jeg sier, det ingen som idiot her. Det absolutt ikke i det hele tatt. Jeg bare sier at de liksom 1848-generasjonen i Tyskland, at de en generasjon hvis tid har kommet og gått, og de forlater ikke scenen. Nå det på tide at vi begynner å hente inn sindige folk. Husker du Christian Hauge? Han som bygger opp norske forsvaret etter 2. verdenskrig. Den type folk da. Mm-hmm. Folk som ikke har så veldig mye moralske anfektelser, og som vet hva de nasjonale interessene og som gjør som det som nødvendig for å holde Norge trygt. I stedet for å sprinte rundt i verden og forsøke å gjøre seg selv relevant i spørsmål som ikke har noe med Norge å gjøre, og som ikke er engang forbundet med våre nasjonale interesser, slik jeg ser dem i alle fall. Ok, så du tenker at norske toppdiplomater, politikere, burde vende nesen hjem, eller at 3A-scenen, som du sier, altså vi har ikke noe på å gjøre på den internasjonale scenen å gjøre i dette storpolitiske spillet som foregår akkurat nå, at nå må vi bare se hva vi faktisk kan gjøre på hjemmebane med å styrke forsvaret. Men vi har noe å gjøre på den internasjonale scenen, men liksom, hør her, ikke sant? Men hva da? Norge et land som har et kapabelt diplomati. Vi har økonomiske ressurser som kan bistå til å avhjelpe konflikter. Men vi må også huske at vi er en nasjon vi med. Vi ikke en global fuckings NGO. Og av og til så får du følelsen av at de folkene som sitter på toppen av UD tror at de har fått liksom verdens største folkehjelp. Men hva mener du med at vi ikke en internasjonal NGO? Vi et land som har interesser, og de valgene vi tar kan på et eller annet tidspunkt komme hjem og besøke oss. Ikke sant? De har snakket worst case scenario. Hva hvis Russland vinner Ukraina? Hva hvis Trump torpederer NATO? Mm. Hvordan vil russerne si at ja, det kan skje den beste? Det kan jo skje den beste å føre krig mot oss. Vi forstår jo naturligvis det at dere betalte for en krig der vi mistet 150 000 mann. Det er ikke personlig det. Nei, ikke sant? Hva om vi blir sittende alene med Russland? Amerikanerne er opptatt med sitt. Dette er worst case scenario. Utrolig usannsynlig, men tenkelig. Ja. Ikke sant? Har de tenkt den tanken en gang at den type engasjement kan få en konsekvens for landets suverenitet? Ikke sant? Og jeg tenker at... Hva skal vi gjøre da? Jeg tror at Norge bør fortsette å engasjere seg, men jeg mener at vi kan ikke legge alle eggene i FN-kurven. FN-kurven i ferd med å rotne på rot. Det var det liksom sånn der... Ine Marie Eriksen Strømeide, eller hva? Ja. Hadde en sånn tale, og da hadde hun og jeg hadde et litt sånn utrivelig møte i Dagsnytt 18, for jeg var sur etter at hun hadde lagt fra den rapporten. Du hadde blikket. Saken er at hvorfor er det jeg som sitter og sier, hvorfor er det ikke andre forskere som sitter og sier det? For dette alle sammen spiser av det samme trauet, ikke sant? De får penger fra UD, er livredde for at de kommer til å bli straffet, ikke sant? Mm. Mens denne her hun holder en tale og sier at jeg bruker mesteparten av min tid som norsk utenriksminister på å hindre at kineserne skal få lov til å få endre på ordlyden i FN-vedtak. Og så tenker jeg, hæ? Hvorfor bruker du så mye tid på det? Har du ikke fått med deg? FN ferdig med å rotne på rot. FN en falmet storhet. FN et sted der de måtte stenge rulletrappene for de ikke kunne betale strømregninger. FN et sted på høynivåuka i 2023, så møtte kun lederne opp fra én stormakt opp til høynivåuka. Og det var den stormakten han fyrt som faktisk bor i det landet, da. Joe Biden. Russerne, indierne, britene, franskmennene, kineserne, var ingen som møtte opp. Ikke til høynivåuka. Så FN ikke så sentralt lenger, så kanskje vi ikke burde investere så veldig mye for at vi skulle ønske at det var sentralt. Jeg skulle ønske at det var sentralt. Men det ikke nettopp da vi går inn i disse tingene her, at når det er skal vi si, et vakuum, at det mulig å hevde seg for en nasjon som Norge, når de stormaktene ikke der? Nei. Sånn som når... Vi er på det aller sterkeste mot å se den krisen vi inne i nå som en mulighet for Norge. Dette her vi er ferdig med å gå inn i en veldig farlig tid for et land som veldig rikt, og som ikke har kapasitet til å forsvare seg selv. Som har lent seg veldig langt frem og over skituppene på en veldig, veldig mange ulike spørsmål, det som full fart i alle retninger. Nå må vi ta oss og snurpe inn, redusere våre fordringer, og så ha en alvorlig diskusjon med de fantastisk flinke folk av UD. For liksom, det høres ut som at jeg polerer skoene til UD, til gutta og jentene i UD, men jeg mener det faktisk. Så som når jeg jobber med folk i UD,
så har jeg alltid blitt imponert over hvor seriøse og flinke de er. Så problemet er ikke UD i det hele tatt, det er politisk ledelse. Vi trenger å definere våre nasjonale interesser. Hva er viktigst? Hva er litt mindre viktig? Hvordan skal vi prioritere det? Og det aller viktigste er jo åpenbart hvor ære for makt har de hvite seil oss brakt. Vi må sørge for at norsk utenrikspolitikk sørger for at Norge har markedstilgang slik at vår økonomi kan fortsette å blomstre. Vi må se til at Norge er trygt. Vi må investere mye mer i våre naboland. Nå kommer Sverige og Finland inn i NATO. Det gir en enorm mulighet for å kunne bygge opp en nordisk forsvarsdimensjon. Noen ting som glapp oss av hånda i 1945, det var det som var på plan A, det gikk ikke. Nå har vi en mulighet for å kunne, til å kunne bygge opp et forsvar som faktisk er avskrekkende sammen med finnene og svenskene, men det skjer ikke av seg selv det heller, og danskene. Det skjer ikke av seg selv, det må investeres politisk, og da kan du ikke. Det er begrensede ressurser, så hvis du skal være på scenen i COP28 i Dubai og lede verden til en klimafremtid, og så skal du megle fred i Israel, og så skal du føre krig i Ukraina, så har du ikke tid på kalenderen din da til å bygge den type personlige relasjoner med den svenske utenriksministeren og den finske utenriksministeren, og forstå hva er deres egentlige interesser, hva kan vi samarbeide om, hvordan kan vi få dette opp og gå. Ikke sant? Jeg mener, og det er også som jeg sa til Børge Brende, ikke sant, at jeg pekte på midt i Norskehavet, så sier jeg, her er mitt Afrikakart. Dette er mitt Afrikakart. Norskehavet. Dette er våre viktigste ressurser, våre havområder, landene som tilstøter det, Storbritannia, Skottland, Færøyene, Shetland, Island. Her skal Norges fremtid forankres. Og den nordiske dimensjonen. Jeg mener at utenrikspolitikken burde vende hjem. Og så vil det jo være, og ellers så mener jeg at Norge skal ikke slutte å være en god borger, men det er helt greit å være skulder ved skulder med de landene som vi liker å sammenligne oss med. Det er greit å være like god som Danmark, Tyskland, Nederland. Vi trenger ikke å være 2 mil for alle andre og veive med fanen. Og det er liksom... For det er ikke sikkert at... Ikke sant? Jeg tror at veldig mange forestiller seg at 2023 var bare skikkelig dårlig år. Uflaks, liksom. Men det er ikke det. Det er den nye normalen. Verden har blitt langt farligere potensialet for at stormakter faktisk kan gå til krig mot mindre stater og mot hverandre, er større nå enn før. Og i en sånn situasjon, så ser vi i statsvitenskapen, så ser du at en sånn, det er en fantastisk forsker som skrev en bok, Rothstein, jeg husker ikke hva han heter fornavn, som skrev en bok på Columbia University Press i 1951, eller noe som heter Small Powers, der han påpeker at når det skyer over og verden begynner å bli farlig, så har småstater en tendens til å søke seg tettere mot allianselederen. Eller først så forsøker de å... Først så hevder de seg ofte å være nøytrale. Jeg tror ikke at Norge vil gjøre den tabben 2 ganger. Vi gjorde det forut for 2. verdenskrig, og liksom å si, ikke spis meg, jeg er ikke med på dette her. Mm. Men så søker man seg tettere opp imot allianselederen, og så oppdager de ikke sin skrekk at allianselederen kan finne på å drive med ren utpressing, fra å bare å ta greier fra dem, fordi at de er så avhengige av dem sikkerhetspolitisk. Og derfor så er det viktig at Norge har en dyp og en god forståelse med Washington. Det har vi. Vi har investert mye i det, men at vi burde nok sannsynligvis kanskje ha et litt annet mannskap. Hva mener du med det? Nei, jeg tror at det er jo sånn som jeg snakket med en annen, ikke sant, en ting som vi aldri kommer til å glemme da, var liksom at av folk som har hørt det før, når man bare tar så skru av ørene og så bare look at my eyes, don't look into my eyes. Nei, det, så jeg var undervist i Sør-Karolina ved universitetet der, og så er den norske ambassadøren kommer sprintende ned med to rådgiver etter seg i full firsprang der, ikke sant? Kåre Aas, rød som en pion, bustet og hår, ikke sant? Jeg visste jeg hadde sett ham på TV, så jeg kunne ikke di meg da. Og så sier jeg liksom, herr ambassadør, det sømmer seg ikke at Norges utsendte løper gatelangs i Sør-Karolina. Og så snur han seg, og så ser han, altså er han ganske sånn, har han litt sånn blikk da. Ja. Han blikker meg litt i hånden. Og så hadde han liksom, så han visste hvem jeg også var, og så sier jeg, hva gjør du her? Og så sier jeg,
Hva er det du skal finne på nå? Nei, vi har fått møte med Trump-gjengen. Og dette er jo da før Trump vinner i Sør-Carolina. Dette er på det tidspunktet at CNN sier at det fremdeles er utenkelig at Trump skal bli president. Mm-hmm. Og så flirer jeg og sier, ja, men har du ikke sett på CNN? Det er jo helt sikkert at Hillary Clinton kommer til å vinne dette valget. Hvorfor kaste bort tiden? Og så ser han kaldt på meg, så sier han, som Norges utsendte er det ikke min oppgave å ha noen formening om hvem som vinner valget. Min oppgave er å sørge for at vi har gode relasjoner med hvem enn det er som vinner det valget. Resultatet var jo at vi hadde jo gode forhold til Trump-administrasjonen, for vi tok dem på alvor fra begynnelsen av, håper at vi gjør det samme igjen. Mm. Fordi vi kan ikke tillate oss akkurat nå å ende opp sånn som vi gjorde forrige gang. Da var det veldig mange av våre utenrikspolitiske eliter som hadde kommet med veldig stygge utsagn om Trump før valget. Og det må man jo bare mene på privaten. Problemet er at Trump er jo den type politiker som husker sånt. Han får jo, det er en av de tingene han får i briefingen før han møter utenriksministeren. Mm. Eller statsministeren. Og der tror jeg Kåre Aas, som er en, han er vel i Jerusalem, tror jeg, ambassadøren vår i Jerusalem nå, flink fyr. Han gjør en bra jobb. Jeg håper at de sender den type folk. Og så tror jeg at vi vil ha veldig godt av å kjøre litt less is more. Full fart i alle retninger bør kanskje erstattes i at av alle de gode sakene vi engasjerer oss i, så kanskje vi bør velge oss en eller kanskje to. Så enten så er vi fredsnasjon, eller så er vi humanitær stormakt, eller så er vi miljøforgangsland, men det kan sannsynligvis ikke være alle tre samtidig. Den type ting da. Men det er type energispørsmål da, så det er jo mange som snakker om at skal vi sende så mye energi ut av landet, for det er jo en vesentlig, vi har jo en bidragsyter til, skal vi si, på tyskerne og britene der, men er det liksom en ting vi også burde, som er en del av pakka her? Kan ikke gjøre hva? Vi kan ikke kutte kablene. Det tror jeg har kommet til godt. Saken er at våre venner og allierte er avhengige av oss nå. Vi er nå en del av energisikkerheten til land som er veldig viktige for Norge, Storbritannia og Tyskland spesielt. Og Gud forbi, men dersom amerikanerne skulle svekkes i sine forpliktelser til NATO-samarbeidet, så vil disse to landene bli viktigere for Norge. Mm. Og uansett hvordan verden går, så må jo målet være at det skal gå bra med Norge. Men det går ikke bra av seg selv. Og det er jo nettopp det som jeg sitter her og gnåler om, er at en større dose av realisme, en større erkjennelse av det tragiske, litt mindre liberal internasjonalisme, litt mindre progressiv tenkning, vil det være av det gode. For det er ikke 1999 lenger. Det er 2023, og verden har blitt farlig. Vi trenger flere sånn sikkerhetspolitiske forsikringer. Da. Altså, vi bruker de tingene vi har, altså, kraft, penger, diplomati, til å skaffe oss mer sikkerhet via andre europeiske land. Ja, men det er jo noen ting som gjør oss til en del av de nasjonale interessene til andre stater, det at vi leverer energi til dem, og det gjør jo mer sannsynlig at de kommer til å backe oss dersom vi er utsatt. Tenker du at vi må inn i EU, eller? Nei. Nei, det er et annet spørsmål. Ja, liksom sånn. Så EU, vi har snakket litt om Kina, snakket om India, snakket om USA, snakket om Russland og sånne ting, men hva med EU? Mm. Ikke sant? Det går ikke så bra i EU. Det er jo, ja, vi har kommet til en situasjon der vi liksom driver sanksjoner mot Russland, der det går, russerne har lubben økonomisk vekst, og vi har ikke god vekst i det hele tatt, men så har vi fått litt sånn panikk da. Så Ursula von der Leyen, du vet en dame som ikke var god nok til å bli kansler i Tyskland, så det gjorde henne til leder av EU-kommisjonen. Akkurat. Hun holdt jo en sånn State of the Union-tale i EU-parlamentet nå i forrige måned. Og der var det nye tanker, ikke sant? For State of the Union har jo vært, det har vært så overambisiøst. De har snakket om liksom the global strategy, liksom de har oppført seg litt som om de var verdens største stormakt, samtidig som at Europa har bare mistet markedsandeler i den globale økonomien. Tenk på at Europas økonomi, det står i Financial Times, jeg forsøker å huske tallene her, Europas økonomi vis-a-vis USA har noe sånn som mistet omtrent en fjerdedel av verdien sin bare på 10 år. Altså, for 10 år siden så var
Europas økonomi 90% av den amerikanske. Nå er den noe sånn oppe et eller annet på 60-tallet. Så vi har mistet markedsandeler. Europa, denne sanksjonsiveren og det energisjokket har revet innmaten ut av europeisk industri. Det var den store basefabrikken i Tyskland annonserte at de skulle flytte til Amerika, at de begynte å få panikk, ikke sant, på grunn av at dette er jo, den ble jo grunnlagt på 1800-tallet og sånn. Mange tusen arbeidere, skikkelig pengemaskin, brukte mer gass enn hele Danmark. Og når de går ikke an å drive og lage batterier i Europa lenger, så de flytter, ikke sant? Og omtrent 25% av det tyske Mittelstand, de små og mellomstore bedriftene som er liksom grunnmuren i Tysklands industrielle dominans, er i ferd med å flytte ut, eller vurderer å flytte ut. Energien har blitt alt for dyr. Så Angela Merkel sier liksom, når hun holder State of the Union, som er en sånn kopi av den amerikanske, da. Plutselig så er det bare industrien snakker om, og det er bare, liksom, nå har de satt ned da, en ny sånn strategi for Shanghai, han der Mario Draghi. Det er veldig sånn slagordpreget, da. Så liksom han sa, Mario Draghi skal lage en whatever it takes strategi, for Mario Draghi var jo han mann som berømtlig sa under eurokrisen at han ville forsvare euroen whatever it takes, og det var liksom noe som funket litt, Janne. Euroen stabiliserte seg, så nå har han liksom fått et nytt whatever it takes. Problemet for Europa er det at liksom de har da vedda på at man skal gjennomføre sanksjoner mot Russland, og en økonomisk krise skal brukes til et forskjørt grønt sprang, som man skal da grønske europeiske økonomier. Og det går ikke an, det går, er ikke sammenfattbart sammen med å bygge ut industri. Og veldig mye av den industrien som har forlatt Europa har jo dratt til USA, ikke sant? Så selv om EU-kommisjonen nå har oppdaget at vi kan ikke leve av å klippe håret på hverandre, vi kommer ikke til å være en verdensledende økonomi hvis vi ikke tar rev i seilene, så må de skrive da en ny sånn strategi, da. Hvordan skal Europa gjøre noe comeback, da? Med disse lederne så er det nesten utenkelig. Saken er at... Med nye ledere da? Hvis vi får et generasjonsskifte, så er det av nye koster med annen programvare, så er jo alt mulig. Europa har gjenoppfunnet seg selv før, men akkurat nå, hvis vi bare fortsetter med de samme folka som førte oss ut i uføre, som da bruker de samme virkemidlene som førte til uføre til å forsøke å løse... Og jeg skrev jo om dette her i Europa-trilogien, ikke sant, at Europa, det gir meg noe glede at jeg hadde rett, men jeg hadde rett. Det skriver Europa har skapt en situasjon og sluppet løs krefter som de selv ikke klarer å håndtere. Og nå skal de begynne å snakke om industri. Men det er, liksom, men det er jo så mye reguleringer og red tape i Europa at det er veldig vanskelig å drive industri i Europa og i Norge. Så de kan jo gjerne snakke om, liksom, hva var det statsministeren, at vi skal snakke opp de som driver med industri, liksom, lage thumbnail og thumbs up og sånne ting. Men det handler jo ikke om det, det handler jo ikke om kommunikasjon, det handler om rammevilkår. Og hvis man skal ha det grønne spranget, så kommer det ikke til å skape rammevilkår for å starte industri. For industri er krafttørst. Ikke sant? Og det er vel noe av grunnen til at Rishi Sunak, britenes statsminister, han er så heldig at det mest berømte sitatet som han kommer til å tilskrives noen gang er ting noe han ikke selv sa. Det var Braverman som sa at han hadde sagt det. At vi kommer ikke til å gjennomføre, vi kommer ikke til å redde det globale klimaet gjennom å gjøre den britiske skattebetaler bankrott. Og så satte han på bremsene på det grønne spranget. Men det vil man ikke i Brussel. Man skal ha det grønne spranget, og man skal ha en reindustrialisering. Disse to tingene er ikke sammenførbart, og så tror de at de på en eller annen måte kan løse det med retoriske finter i en strategi. Men de hadde jo en strategi, Lisboa-strategien i år 2000, ikke sant? Og den gikk jo rett i veggen. De skulle gjøre, i 2000 kom det en strategi der EU skulle gjøre seg selv til verdens mest konkurransedyktige økonomi innen 2010. Well, that didn't happen. Så nå skal de skrive en ny strategi, da. Og så har man spadd frem en av de gamle heltene. Og det er også det er generasjonsaspektet som AJB Taylor snakker om, at disse menneskene er kun i stand til å anerkjenne den type kompetanse som de selv besitter.
de feirer kun de verdiene som de selv har. Og derfor så jeg redd for at, at Europa kommer til å få et skikkelig tøft 2024. Du mener at Europa må ta et valg, skal vi gjennomføre det grønne skiftet for hver pris, eller skal vi bygge opp Europa, reindustrialisere og gjøre oss stridsdyktige? Eller skal vi ta en time-out, sånn som svenskene har annonsert at de kommer til å gjøre, sånn som britene har annonsert at de skal gjøre, eller skal vi bare fortsette å intensivere med stadig mer ambisiøse målsetninger, koste hva det koste vil målsetninger? Men koste hva det koste vil er jo noe som refererer til en pris, da, og prisen skal betales. Men til alt det helst så lever jo demokratier, og sånn er det jo demokratier, at hvis de suppedassene som styrer ikke får jobben gjort, så velger vi nye suppedasser til som kanskje kan funke bedre. Mm. Nei, det der... hva tenker du sånn med tanke på at denne Parisavtalen og disse klimamålene, altså er det bare Europa som har skapt seg, eller Vesten har skapt seg en enorm hemsko, hvor liksom man prøver å få Asia til bordet og gjøre... Asia kommer ikke til bordet. Så hva er egentlig poenget da? Hva er egentlig poenget med Parisavtalen? Skal man stå på sitt og si sånn at selv om ikke de er med på leken, så skal i hvert fall ikke vi være noe dårligere til å... Ja, det er jo sånn som på et eller annet tidspunkt da, så er det sånn at ikke sant, det er jo naturligvis bra å være et eksempel til etterlevelse, og hvis ikke de rike vestlige landene kan gjøre de kuttene som er nødvendige, så er det vanskelig å inspirere andre stater til å gjøre det. Så jeg forstår den biten der, og at noe må gjøres, det er jeg også enig. Vi må skape en global økonomi som ikke raserer klima på planeten vi lever i. Samtidig så er det sånn at vi må jo også kunne våkne opp og lukte kaffen her. Da. At Kina, Russland, Brasil, India, de er ikke med på dette her i det hele tatt. Snarere så er de mer enn villige til å suge til seg, og selv også USA, suge til seg den industrien som migrerer fra Europa. Mm. Og europeiske stater er forgjeldede. Gjeldsgraden i EU er nå 84%. Nå er det jo sånn at veldig mange land sliter med allerede å betale for alle de velferdsordninger og alt mulig man har. Men Norge er en veldig spesiell situasjon på grunn av at vi har olja, de andre har ikke det. Mm. Kommer ikke det her bare til å tvinge seg gjennom til syvende og siste? Selvfølgelig vil de gjøre det. Det er jo sånn at ting fortsetter til de ikke kan fortsette lenger. Men sånn som nå er det jo sånn at disse signalene er jo ikke så umulige å se at ikke jeg har skrevet en trilogi om det. Mm. Ja. Nå ser du alvorlig ut, Eve. Altså, heldigvis kamera på deg. Jeg tror du følte ikke det var et punktum, jeg følte bare komma, ja. Nei, jeg tenkte at nå må du... Nå skal jeg bekrefte deg og si at okay, vi har jo tross alt lagd 3 serier om den trilogien her. Og at Europa-trilogien fortsatt er til salgs der ute. Du kan høre podcasten, du kan få tak i boka. Var det skulle ha den bekreftelsen, var det det? Du hadde faktisk ikke... Jeg var litt seig der, var ikke det? Du var litt ja, seig. Ja. Jeg tenkte at nå skulle du få muligheten til en sånn salgspitch. Jeg satt i mitt stille siden og tenkte hvordan i alle dager skal Italia og Spania reindustrialisere seg, satt jeg tenkte på. Hvordan skal de få til det da? Ja, det er jo hvor mange sosialantbolager tar det for å skru inn en lyspære. Vi får vel finne ut det snart da. Det er jo ikke som at europæerne produserer, liksom at våre universiteter produserer den type arbeidskraft som det vi trenger. Så hadde jeg vært diktator i Norge i en dag da. Ja. Så hadde jeg tatt og hadde jeg skapt en ny bergverkslinje på Kongsberg. Begynte å utdanne grønne bergverksingeniører, altså med best practice folk, satt i gang, bare fjernet alle skranker for å drive bergverk, for jeg tror at det er en industri som vi kan tjene veldig godt på, for det er mye rare earth minerals i Norge. Mm. Driver med utvinning av mineral på havbunnen. Vi har satt og kullkastet, eller gjort om på forsvarsplanene, fått politikerne ut av dette. Jeg vet hvilken, jeg vil gitt all makt til å skru forsvaret til én offiser, jeg skal ikke si hvem det er. Jeg har altså fått en molke til å si at du har statens visakorst, gi oss et forsvar som kan gjøre jobben. Dette er ikke, vi gjør ikke dette med kommitté lenger. Det er ikke sånn at vi skal vedta på Stortinget hvor basen skal ligge lenger. Nå er det for alvorlig.
Og så ville jeg sannsynligvis tatt oss og stengt en sånn 30-40 ambassader eller noe sånt, land som ikke vi handler veldig mye med, og rustet opp de resterende med ressursene fra disse. Være god på de tingene vi trenger å være god på, ikke drive med fritidsaktiviteter. Men det er ikke Asles verden. For dette her er litt pussy, for jeg kan ikke være den eneste som sitter med en følelse her nå, at hele den podcasten her og mellom linjene, så får jeg en følelse at du har veldig lyst til å gå inn i dette sikkerhetspolitiske. Dette er, det er jo ikke Nobel-tøye som sitter og prater her. Dette her er jo en sulten tøye som har lyst til å gå inn og fikse Norge. Du, jeg er så glad i dette landet her. Også, det er sikkert... Hvordan skal jeg si dette? Så jeg lar meg frustrere litt Anna, over at vi har liksom så mange utenrikspolitiske miljøer i Norge, så mange som lever av utenrikspolitikk, men det er så få som sier hva de tenker. Jeg synes at vi er litt dårlig tjent. For nå er vi en ganske sånn farlig situasjon. Dette er et bra tidspunkt å ha en ordentlig, seriøs debatt om hva bør vi gjøre, hvordan skal vi navigere disse nye omstendighetene. Men så er det helt dørgende stille, ikke sant? Og det er jo fordi at jeg ikke jobber ved et universitet, så de kan ikke få meg sparket. Jeg jobber ikke ved en av de utenrikspolitiske tenketankene, så de kan ikke gå ut til fundingen min. Og så føler jeg at det er viktig at noen sier dette, fordi at alt for ofte så er det sånn at når ting har gått ordentlig gærent, så sier man «Åh, ingen kunne forutsett». Vel, nå har jeg sagt det. Nå har jeg forutsett. Dette her er ugreit, altså. Jeg synes det høres litt ut som en indirekte søknad for å komme inn og gjøre noe av dette. En mulighet, altså, men ok, la oss si det sånn. Hadde muligheten bydd seg i en eller annen regjeringskonstellasjon, politisk form, hadde du grepet den sjansen? Sjansen til hva da? Til å være med å påvirke. Til å være med å påvirke. Alle disse tingene vi har snakket om nå, så måtte jeg, du har sagt, jeg mener vi bør gjøre dette. Vi bør gjøre dette, vi bør se på dette. Jeg sier ikke dette, men vi gjør dette. Ville du grepet sjansen? Ville du gjort det? Nei, sånn som, jeg ser ikke. Hvorfor ikke? Du har jo brennende ønske om å fikse Norge. Ja, selvfølgelig, men sånn som... Du har erfaringen. Jeg har problem på skulderen, men det er, folk som meg blir ikke pekt på i Norge. Og det er så... Hvorfor, hvis man ikke blir pekt på, men ville du sagt ja hvis... I likhet med nesten alle som hører på denne podcasten, så ønsker jeg naturligvis å tjene landet mitt. Ja. Hvis landet mitt ber meg om å tjene, så tjener jeg jo selvfølgelig. Vi er jo den type folk, men om jeg kommer til å klatre og skubbe for å komme meg dit, nei. Jeg har det så fint. Sånn som, vet du hva, jeg sitter og, jeg vet hva jeg satt og leste i går? Se, hold den opp for kamera. Se her, den heter Stormakterne. Det er svensk Rudolf Kjellén. Kjellén. Derfor skal vi se, jeg må lese konturer kring samtidens storpolitikk. Den så ut som det var skrevet i 1932. 1932, du? 1910. 1910, ja. Fire bind kommer, skriver Rudolf Kjellén. Han er faktisk mannen som oppfant begrepet geopolitikk. Ok. Og det er jo... geopolitikken er jo å oppnå politiske målsetninger gjennom å kontrollere geografi. Og det er liksom sånn som i norsk, eller i vår historie, så for eksempel, så tar mest åpenbare eksempelet, Øresund har vært kjempeviktig å kontrollere, på grunn av at da kunne du skattlegge de som seilte igjennom, ikke sant? Og det at svenskene pushet sørover for å ta Skåne, det var geopolitikk, ikke sant? Geopolitikken er tilbake. Så om man vedkjenner seg det eller ikke, så handler politikken nå mye om kontroll over geografi. Amerikanerne, Vesten, vi kjører jo våre mariner gjennom Sør-Kina-havet for å insistere på the freedom of navigation, altså og det er veldig viktig for Norge, vi er jo en skipsfartsnasjon, ikke sant? Men geografien har vendt tilbake, og så er det sånn at folk trenger jo ikke å tro at allting jeg sier er den fulle sannhet. Det finnes veldig mange måter å lese kaffegryten på,
Og det du får fra meg jo en ganske, en ganske kaldblodig form for realisme. Men bare les i avisen, liksom, hvor ofte støter du ikke på sånne ord som stormaktspolitikk? Stormaktspolitikk? Hæ? Stormaktspolitikk lærte ikke vi på skolen at stormaktspolitikk var noe som skjedde før 2. verdenskrig, og, så ble det supermaktenes tidsalder med Sovjet og USA, og så ble det Pax Americana og etter den kalde krigen. Og så vi tilbake igjen. Har vi bare snudd bunken? Nei, vi har ikke bare snudd bunken. Historien gjentar seg ikke. Men på grunn av at maktfordelingen i verden har endret seg, polariteten har endret seg, så er vi, som Gilpin påpekte, i en langt mer farefull situasjon. Mm. Og for småstater som Norge, så er verden plutselig ikke en verden full av muligheter, sånn som den var etter den kalde krigen. Nå er den full av farer. Mm. Det er mye av det vi har snakket om, også, hva vi kanskje burde endre, og hva vi burde få til, og sånt, men er du, neste punkt der inne, liksom, tenker du at vi skal snakke om geoøkonomi? Er det også noe som henger sammen med geopolitikk? Ja, en geoøkonomi ifølge Kjellén er jo bare det å oppnå geopolitiske mål gjennom økonomiske virkemidler. Og det er jo liksom, gå tilbake til den der studien av PricewaterhouseCoopers. Vet du hva de største økonomiene i verden i 2050 ifølge dem vil være? I 2050? Ja. Ikke sant? For vi er alle enige om at topp tre, Kina, India, USA. Hvem tror du er nummer fire? Yes. Brasil? Du er ikke så dum, du. Nei, det er faktisk Indonesia, fulgt av Brasil. Og så kommer Russland, så kommer Meksiko. Yes. Og så kommer Tyskland og Storbritannia. Indonesia? Men Indonesia er... Hva skjer? Voldsom industrialisering, kjempeøkonomisk vekst. Men saken er at de spør at Europa samlet sett vil utgjøre mindre enn 10% av den samlede verdensøkonomien i 2050. Så vi er i ferd med å svekkes veldig, veldig raskt, med mindre vi gjør noen ting. Og dette kommer ikke til å ordne seg selv, ikke sant? Og da er det jo sånn at, tenk tilbake på liksom, de gamle AP-folka, Haug og gjengen, ikke sant? Industribyggere, tenkte strategisk, tenkte hva gangene i Norge. Kanskje vi burde få liksom, den type folk tilbake igjen. Men nå sparket vi jo Ola Borten Moe, som var en av de få som kunne liksom, vært disponert til å tenke som en nasjonalstrateg på den måten, da. Mm. Men olja vår da, hvis vi skjøtter ned hele olje... Nei, det kommer vi ikke til å gjøre. Nei, men hvis vi begynner å stenge av da, så gjør det oss da mindre... Altså, geoøkonomisk så må vi jo da ha veldig lite liksom, å by på å rutte med, som er på en av våre liksom, muskler til å... Helt riktig. Helt riktig. Det er jo en side at sånn som vi er jo... en av de aller viktigste leverandørene til Europa, både gass og olje, fordi vi er ikke en diktatur, og olje og gass av en eller annen grunn har en tendens til å forvitre statene som har det, og det er dårlig kår for demokrati og sånne ting. Og Nordsjøolje er jo den reneste olja som finnes i verden, så hvis vi skal bruke olje, og det kommer vi til å gjøre i verden, så bør det være, og Nordsjøolje, ikke sånn Orinoco crude som er stappfull av svovel. Så jeg tror at vi... bør lete etter olje, vi bør utvinne olje, og vi bør vise verden hvordan man kan drive oljesektoren på en ren måte, og det har vi faktisk gjort. Altså. For hvis vi gjør det motsatte, så vil jo, altså kan det være ytterst konsekvens at tyskerne blir, eller EU blir veldig misfornøyd med at vi ikke for eksempel bistår med gass til Europa? Ja, men det er jo sånn. Jeg bare pratet med en venn som jobber i EU. Det er jo en del folk som har hatt litt mer imponerende karriere enn meg, av de folk jeg har studert sammen, som er ganske høyt på å stå i EU, og så sier liksom at ja, jeg vet liksom hvor sprø verden har blitt. Her sender vi i EU, så sender vi først en delegasjon til Oslo, så sier dere må pumpe mer gass. Er dere på maks? Kan dere få skrudd opp til 110%? Vær så snill, liksom, så vi ikke fryser her. Og så også en uke senere sender vi en ny delegasjon, så sier dere må slutte å drive, dere må slutte å drive med gass på grunn av det grønne skiftet, ja. og olje. Ja. Og så sier liksom at det er det moderne Europa, liksom. Vi snakker ut av begge munner ikke samtidig. Så jeg forstår godt at dere i Norge blir forvirret, ja, for det er sånn vi driver på, da. Ja, eksempel, det er bare, tror du vi kommer til et punkt der hvor vi bare sånn, og hele verden sier sånn, det grønne skiftet, det er satt på pause nå. Dette her vil ingen prioritere, ingen er med på leken, og ingen har råd til å ikke bli inn på kappløpet. Jeg tror at vi kommer til å få en indikator
på så om det går den veien. Nå det i desember så det store COP-toppmøtet skal være i Dubai, som da den årlige konferansen der stater blir enige om hvordan det går med det grønne spranget og forsøker å komme fram til nye målsetninger for å skape en lavkarbon framtid. Og da får vi se da, for Norge skal jo, Espen Barth Eide har jo ledet den forgruppa som skal forsøke å drive fram nye forpliktelser fra verdens store utslippsland. Så får vi se til hva han har fått til, hva han fører til bords. Og så må folk tenke liksom at NRK kommer jo til å rapportere at dette en suksess uansett. De rapporterte at det forrige COP 27 som fant sted i, hva heter det, Sharm el-Sheikh, at det også var liksom en moderat suksess, var total failure. Hvorfor var det en failure? Man kom ikke noe sted. Forpliktelsene uteble, landene var ikke villige til å spille ball. De hadde andre bekymringer, så folk møtte opp og sånne ting, men det store nye løftet, det kom bare ikke sant? Forpliktende løfter, det var noe som satt langt inne plutselig. Så vi ser om norsk overbevisningskraft og en lubben kartotek av nummeret på WhatsApp er det som skal til for å få verden på rett spor. Eller så kan det også være at COP28 ikke leverer i det hele tatt, og bare blir mer en sånn der emiratisk trade expo, der de viser fram sine mange suksesser og skinnende bygninger og aircon-flyplasser. Vi får se. Vi var jo egentlig ikke brukt så mye tid hvis vi hopper litt tilbake i samtalen nå til en skal vi si, storpolitiske situasjon i Midtøsten. Er du nervøs for hva som kan komme til å skje der 2024 med tanke på Israel og den kruttønna der nede? Det som skjedde i Israel er nok en tragedie med mange kapitler. Derfor er jeg litt sånn skeptisk til. Det er veldig mange som har veldig sterke meninger og veldig sterk behov for å ytre seg. Men man kan lett ende opp med å bli liksom som en fotballdommer. Det blåser i fløyta, gult kort til deg, gult kort til deg, frispark. Liksom. Dette er en misere som kommer sannsynligvis til å utspille seg over tid. Både for det utpinte palestinske folk, for Israel som er i en veldig, veldig tøll situasjon, men også for landene i regionen. Her ser du for eksempel kvalitet på lederskap, hva det har å si. Blinken, den amerikanske utenriksministeren, har reist i skytteldiplomati og har snakket med alle lederne og ser ut til å ha klart å få dette her av kokepunktet i første omgang. Men som sagt, dette her er, hva var det Churchill sa, at det er ikke begynnelsen på slutten, det er slutten på begynnelsen. Dessverre så er dette her noe som sannsynligvis ikke som kommer til å utspille seg i flere uker og måneder fremover. Men så hvis vi ser bort fra, skal vi si, emosjoner, moral, alt hvis det spiller seg ut i media og sånt, så hva tror du kommer sånn geopolitisk og geografisk, hvordan kommer regionen til å se ut, tror du, om et år eller to? Tror du liksom at vi er på et sånt point of no return med Gaza, eller hva tenker du? Israel har sagt at de har tenkt å ta over sikkerhetsansvaret for Gaza. Det er vanskelig å se hvordan de har tenkt å gjøre det, på grunn av at det er en befolkning som er veldig fintlig innstilt til israelerne. Og Israel er nok lite interessert i å ende opp i en sånn situasjon der de taper soldater jevnt og trutt til terrorangrep eller anslag. Og bilbomber og alle de fæle tingene som vi forbinder med det, med intifadene. Samtidig som at Israel har naturligvis forbannet seg på at de ikke vil tillate at Gaza brukes som anstedt for nye angrep mot Israels sivile. Hva som er deres foretrukne sluttsituasjon i Gaza, det vet vi ikke helt. Det har ikke blitt kommunisert. Norge stemte for våpenhvile. Vi var det eneste landet i Norden som gjorde det. Andre land mente at den resolusjonen i FN var for ubalansert til at man kunne stemme for den. Norge stemte blankt. Vi vet ikke helt hva Iran tenker og hva Iran har tenkt å gjøre. Iran har utkjempet en ganske sånn en lavintensitetskrig med Israel i Syria ganske lang tid.
israelerne har angrepet iranske offiserer og andre ting. Mm. Iranerne har gjort utrivelige ting mot Israel. Det er jo tenkelig at dette her kommer på kokepunktet, og at vi får en ny konflikt langs Israels grenser. Og i så fall så er det jo tenkelig at amerikanerne vil måtte gripe inn, men amerikanerne har veldig lite lyst til å gripe inn, og det som er interessant er jo det også at det som skjedde under oljekrisen i 75, der Saudi-Arabia skrudde igjen oljekranene for å tvinge amerikanerne til å sette en lenke på Israel, det skjer ikke nå. Vi ser at de store oljeprodusentene, de holder tett og forsøker ikke å ta side. Og det har nok noe å gjøre med de såkalte Abrahamsavtalene, der en del av landene har opprettet diplomatiske forbindelser til Israel. Det riktes jo også at Saudi-Arabia er veldig nære å gjøre det samme. Og det er nok, de tenker nok på at de kanskje har fått nok krig i denne ekstremt krigsutsatte regionen, og at minnene fra krigen i Syria og Irak og Jemen er så ferske i minnet at de ikke ønsker å ta en bit av den kaka der i det hele tatt. Så er det utfordringen med den såkalte arabiske gata. For selv om mediene kanskje ikke viser allting som skjer på Gaza, så er det jo sånne kjeder av WhatsApp-videoer som sendes rundt, som spres veldig bredt. Og så er det jo tenkelig at for eksempel i et land som Egypt, at hvis folk begynner å ta til gatene, så blir det vanskelig for egyptiske myndigheter å holde dette under kontroll. Så det er mye som kan gå gærent her, og det er derfor veldig mange skulle ønske at Israel ville trekke seg tilbake og erklære jobben gjort, og at man på en eller annen måte kan finne en ny stabilitet. Men det ser ikke ut til å være veldig nære. Høres ut som Iran er jo en skummel joker i hele den greia her. Iran har motstått vestlige sanksjoner i en skala som er sammenlignbar med det Russland har opplevd. Det har mye å gjøre med deres atomvåpenprogram. De skrev under en avtale, JCPOA, med USA, som president Trump mente at ikke var god nok. Han mente at det eneste amerikanerne hadde oppnådd var egentlig bare å utsette den iranske atombomben, ikke å gjøre den utenkelig. Og at man også burde ha tatt med at Iran drev og driver med en del stedfortredet krigføringer av ulike land i Midtøsten, Syria, Irak, Jemen. Mm. Så han sa opp den avtalen, og siden det så har relasjonene mellom USA og Iran vært ganske dårlige. Og det førte jo til at Iran gikk inn som en av ganske få støttespillere for Russland, helt åpent. Solgte dem våpen. Mm. Mens Kina, de selger en del såkalt dual use-teknologi, men de selger ikke våpen til russerne. Det er bare egentlig Nord-Korea og Iran som i stor skala har eksportert våpen til russerne. Mm. Nå er det slik at enkelte hevder at kineserne eksporterer våpen til Russland via Nord-Korea, men det er ingen formening om det er sant, eller om det bare er urban legend. Mm. Så på tampen her da, vi har ikke snakket om, er Korea, er det et, skal vi si, en kruttønne? Korea har jo hatt sitt bidrag. Den offensiven som ukrainerne utkjempet gjorde de i betydelig grad med sørkoreansk artilleriammunisjon, mens russerne gjorde det i betydelig grad med nordkoreansk artilleriammunisjon. Så det at begge de partene ser seg i en situasjon der de kan eksportere millioner av runder med artilleriammunisjon, tyder vel på at de ikke ser for seg en krig i nær fremtid. Ja, ok. Og så det siste. Hvorfor snakker vi aldri om Japan? Altså den gamle krigernasjonen Japan. Har ikke de noen ambisjoner, noen utsikter, noen interesser? Allierte. Japan har blitt veldig, veldig realistiske i løpet av. Japan har liksom tatt den omdreiningen som jeg etterspør i Norge, og har blitt veldig forsiktige. De ruster opp, men ikke på en veldig aggressiv måte. De har fått sett hangarskip igjen. De visste jo en del av dem på 40-tallet, husker jeg. De hevder at det er et helikopterhangarskip, men det kan jo ta fly. De bygger ut militærbaser på øyene i Okinawa-arkipelet, altså de øyene som ligger nærmest Taiwan, bygger de opp militærbaser. Mm. Det er en guvernør på Okinawa, han heter Danny et eller annet, Nakashima eller noe, Danny heter han, governor,
som forsøkte å gripe inn i japansk utenrikspolitikk og krevde at amerikanske baser skulle vekk. Og det har ikke blitt veldig godt tatt imot i Tokyo. Han har faktisk blitt, han har en rettsprosess gående mot seg nå. Så liksom, de har blitt ganske sånn harde i klippa og skalke lukene, for at japanerne er redde for at det kommer til å bryte ut en krig i deres nærområder, og at de kommer til å få en bit av den om de vil eller ikke. Mm. Så de navigerer ganske tett opp imot amerikanerne, og utenrikspolitikken har blitt ganske sikkerhetsorientert. Og de har, det vil jo være naturlig at når du ser hvordan Vesten er skrudd sammen, og størrelsen på økonomien i Vesten er, så vil du vente at hvem støtter Ukraina? USA nummer 1, Tyskland nummer 2, Storbritannia nummer 3, Japan nummer 4. Japan er ikke nummer 4. Norge er nummer 4. Mm. Jeg spurte, altså 70 år etter 2. verdenskrig, så er Japan, Tyskland, altså nærmere enn USA noen gang. Og Vesten. Også. Jeg må tenke på det at ikke sant, The Economist har en sånn democracy index. Og det har vært mørk lesning de siste årene. En gang i året så annonserer de tilstanden i det globale demokratiet. Og i siste runde, som er for 2022, da, så fant de at kun 6,4% av verdens befolkning lever i fullskala demokratier. Og vi er veldig heldige som lever i ett av dem. Da. Mm. Nå er det jo veldig mange kategorier. Det er jo ikke sånn at alle demokratier er fullskala. Det finnes også ulike lytefulle demokratier. Det amerikanske demokratiet har sine lyter. Men vi går inn i denne brytningstiden på et tidspunkt der vi er svakere enn før. Minn meg litt om, du er jo sånn her populærkulturkiss, du liker Ringenes herre, gjør du ikke det? Ja da, selvfølgelig. Husker du den der scenen i Moria? Mm. Det er vel Merle Pippin som tar så kitter et eller annet ned en brønn, og så begynner trommene å gå. Mm. Og så flykter de, og så kommer de til en dør, og så står Gandalf og holder igjen døra, og så kommer det noen ting. Og så titter han rundt, og så sier han, «A Balrog, and I am already weary.» Og det er der at nå har noen ting voldsomt blåst opp. Det har blåst opp veldig, veldig fort, og Vesten er svakere enn det vi var bare for 10 år siden. Hvor sterke vi er, jeg tror på Vesten. Jeg tror på demokratiene. Jeg tror at vi er i stand til å være bedre. Jeg tror at vi har en enorm mobiliseringsevne. Vårt styresett er alle andre styresett overlegent. Jeg tror på demokratiet. Jeg tror at de løfter og de bånd vi har knyttet til alle andre demokratier, de betyr noen ting. Våre forpliktelser, vårt skjebnefellesskap er intakt. Men vi trenger nye ledere. Mm. Det var en sånn fin, positiv avrunding på litt optimistisk tøye på slutten av episoden her. Ja. Ja, det synes jeg var bra. Jeg synes vi skal runde episoden med å dele ut en store politisk boksershorts. En stor politisk boksershorts? Ja, for en mann med store politiske tanker trenger også en stor boksershorts. Du vet at dette her går bare rett til guttungen min, vet du. Du går jo kommando, du har glemt. Ja. Hvorfor sier du sier alltid sånne ting på slutten av, så tenker jeg. Og dessuten, forrige gang så sa du at du skulle få med sånn her Wolfgang V på strikken, og da Oi. Ja, ikke sant? Så ta den her, gutten min. Wolfgang V på den og sånne ting. Han fortalte at en av vikarene hadde liksom sagt sånn her, er det sønnen til Toya? Hør på Wolfgang V. Så fikk han jo uten Wolfgang V på strikken. Han gjorde det? Uff. Ja, det er veldig få igjen av de nå. De er veldig limited edition. Det er noe av det mest limited du kan få. Altså, vi snakker sportsspill limited. Her. Ok, og de gir du bare til de du har tenkt å ligge med? Jeg har bare noen brukte. De ligger ligge med. Ja, det er helt riktig. Det er helt riktig. Men skulle du si, faen hadde jeg det morsomt jeg skulle si her, så glemte jeg. Jo, det er jo sånn, nå har vi snakket om mye alvorlige ting og sånt, om det er jo, jeg vet ikke om det er noe, om det er vestlendingen i meg, liksom sånn som nordlendingen sa, at hvis du er, enten om du er liksom i et bryllup eller begravelse, eller et annet, den mixen av det alvorlige og den humoren, synes jeg vestlendingen er jævlig god på. Jeg vet. Og der kan østlendingen komme litt kort. Det er et eller annet med galgenhumor, selvironi. Overdrivelser! Overdrivelser. Ja. Og faktisk også greie å få humor inn i en begravelsesetting. Altså, jeg tror vestlendingen er der, har østlendingen noe å lære. Du, jeg var på den der Skudeneshavn internasjonale litteraturfestival, der har de en skald
Og det jo liksom, det så fantastisk å se at, liksom, at tradisjonene lever, for det liksom etter at jeg var på scenen sammen med liksom Bogen fra TV2 og hva heter han nå, NRKs store Midtøstens korrespondent, Odd Karsten Tveit, som jeg intervjuet de to da. Og så etterpå, så etter at alle har vært på scenen og det liksom litt sånn potpuri, så kommer Skalden opp og holder et så morsomt skaldekvad om hva vi har sett, og folk holder på å le seg ihjel, ikke sant? Og det liksom så utrolig fint, og plutselig så forstår jeg hvorfor hadde kongene skalder, ikke sant? Så jeg, du var jo ved slag, og jeg var ved slag, hva skal vi skalden? Det skalden forteller oss hva vi har vært med på, ikke sant? Ja, morsomt, og som blir husket. Ja, ikke sant? Og da får du liksom det tredje, den der tredjepersonsperspektivet på noen ting du selv har sett, og det blir plutselig en felles opplevelse som vi eier sammen. Selv om det er noe så lite som en fantastisk litteraturfestival i Skudeneshavn, Norges fineste småsted. Jeg vet din slett kommer jo fra Haukalandet. Skudeneshavn, gutten min. Det er det fint, ass. Da skal jeg ta turen en eller annen gang, men jeg tenker det der, det er det der, altså bare å komme fra et slag også, altså bare husk at man har tapt, kanskje mistet venner, det har vært blod, skader, mye alvor, og så er det et eller annet det der med selv i den største sorg og den største tragedier og liksom ting er som vondest, og bare den her, når humoren og latteren kommer inn i de mørkeste stundene, hvor mye lettere kroppen føles, og hvor viktig den humoren er. Det er jo det, sånn som jeg har vokst opp med noen av de drøyeste onklene som har vandret på denne Guds grønne jord. Altså jeg vokste jo opp med en veldig bramfri og drøy humor. Mye utenrikspolitikk, mye humor. Altså jeg beklager at jeg ikke har vært så veldig morsom i dag. Jeg skal også forsøke å bli flinkere. Vi skal gjøre en jævlig morsom episode neste gang, hva enn det skal handle om. Det kan vi... skal du reise noe særlig, eller er det noe nye spesialer på gang? Jeg har et par lange turer som ligger foran meg ganske nær fremtid, men jeg kan ikke si hvor jeg skal dra. Nei, ok, jeg skjønner. Dette er jo bare så lytterne vet det. Altså, du drar jo på disse turene for å kunne komme hit og snakke om det etterpå. Det er de V-millionene som finansierer min reisevirksomhet. det er den nye toppskattklubben som vi snakker om her på fornei. Nå skal vi, ja, skal vi se. Nå skal du komme comfyballs-bokser her. Du får large, det er eneste jeg har. Takk. Du har store baller, Toye, det vet vi jo alle. Jeg hadde håpet at du skulle gi meg en small eller medium, så kunne jeg gi den videre, men ok. Det klær deg ikke. Du skal gå med det selv, du skal ikke gi vekk det greiene her. Men det står comfyballs, så var disse her Wolfgang V. Når er det du skal få flere av? De kommer. Det kommer når, etter neste utlandstur, så lover jeg vi skal ha en liten, skal jeg skaffe en egen bokser, så står Toye V-bokseren. Toye V-bokseren. Toye V Uncut. Når er det vi skal ta så begynne å podde live? Da skal jeg... Det er det mange som maser om. Jeg ser ikke helt greia, yes, men det er bare... Nei, vi har pratet om det før, liksom. Og, men, det er gode penger da. Etter at vi pratet om det på den Filippinepodden, så liksom, har jeg fått fire som liksom... som kommer og sier, kan ikke du og jeg gjøre podd? Og så selger vi ut liksom, folkets hus eller whatever. Det er for low effort å spørre, for det er så mye penger i det, og det er bare... Jeg vet ikke. Jeg må helt ærlig si at det er mye hyggelig å sitte og prate med deg her enn på en scene som bare noen få hundre mennesker får glede av. Det er jo derfor jeg kommer, liksom, for jeg synes at... For 50 000 mennesker får jo hørt dette her. Det er jo for en glede. Er det så mye? Ja, det er episoden her, ja. Kommer jo til 50 000, det er litt på YouTube, og så er det litt lyd. Så ja, det må vi regne med. Det er jo 100 000 ukentlig lyttere nå. På en god uke da. På en god uke. Så på episoden vil kanskje 30, 40, 50 000. Jeg vet ikke. Det er merkelig tall å forholde seg til, litt sånn som når du pøser ut noen milliarder på samferdselsbudsjett eller et eller annet sånt. Jeg kan ikke forholde deg til det, men det er bare sånn ting her som det alltid har vært der, siden du kom her første gang med podcasten, det var Ness som anbefalte deg, og så... Ja, ja. Det er jo samme feelingen ennå, på at vi har blitt enda bedre kjent da. Ja, ja, men sånn som Ole Asbjørn er jo bare podcast-gull. Oppmuntrer folk til å sjekke ut hans egen podcast. Han er så morsom. Og når jeg treffer han utenfor studio, jeg bare ler meg gjerne. Han er et av de morsomste menneskene i Norge. For å si det sånn,
Det kan være at Olav Spønes og Wolfgang Wien Kjøtt skal gjøre et lite samarbeid, noe samarbeid fremover, så det kan bli veldig spennende. Skal få litt details etter vi har skrudd av mikrofonen her. Oi. Så vet du, da fikk vi tisa det. Men da skal vi ta runden av her. Du skal få lov til å dra videre til Nobelkantina, hvor du skal gaffle innpå med noen karbohydrater, tenker jeg. Må vel få meg, må vel guttegongen kommer hjem til meg i dag, så da, og han vil ha biff. Jeg kjøpte meg sånn der, har du steker du biff i panna, eller har du sånn biff i jern? Jernpanna. Jeg har også kjøpt meg, jeg investerte i sånn der biffsteker, vet du. Sånn der vaffeljern, men for biff. I helvete, er det? Åh, gud, bedre, det er game changer. Hva heter det for noe? Ikke air fryer? Nei, det er som en sånn... Biffsteker? Ja. Sjukeste. Ja, du. Dette her er noe en hver mann må ha. Altså. Et vaffeljern for biff. Altså, ja. Det er ikke solgt. Hva er det her for noe? Nei, jeg sa ikke noe at det fungerer som et vaffeljern, men den er, så trykker du på biff, og så trykker du hvordan du vil ha biffen. Så det er ikke så ovenfra og nedenfra, men du får sånn fine renner på den. Trykk på biff. Og perfekt biff. Hver gang. I alle dager er det å si for noe. Spennende. Nei, det må vi snakke mer om. Jeg har aldri hørt om det her. Nei, så jeg ble helt sjokka. Jeg var en kamerat til meg som hadde i London. Hva i herrens navn? Og så var jeg litt sånn som du, så det er jernpanna og sånne ting. Ja. Smakte jeg biffen. Gud bedre, hvordan klarte du det? Det var helt perfekt. Og nå spiser jeg kun perfekte biffer. Og jeg spiser mye biff, og jeg har lært av Wolfgang V. Det er det som skal til. Det er det som skal til for å leve et godt... Nei, skal ikke det. Men det er jernpanne, jeg kjører jernpanne, så det er et eller annet med å steke sin egen biff til perfeksjon, men også feile noen ganger. Må ikke glemme kunsten å steke den selv, ikke sant? Men jeg skal skjønne. Nei, jeg er god på å steke biff, jeg også, men det blir så mye os og sånne ting med den der, hvis du spiser mye biff, og du ikke vil at liksom, huset skal stinke biff, jeg vil jo det. Jeg fikk sånn der, du vet, vi bor på samme ut på Fornebu her, og det er sånn ventilasjonssystem hvor du må bytte ut sånne filtre i det her luftanlegget, det klimaanlegget. Ja. Og da var det han kom inn der og sa sånn, nå hjelper jeg deg med å bytte det filtret, det må du gjøre selv neste gang, men jeg må si, dette er noe jævligste filtret jeg har sett i hele mitt liv, så jeg vet ikke hva du driver med, men det er et eller annet, du må bytte ofte. Så det var stappel og sånt. Men det er vel bare, det er vel for at du koker, men du koker jo meth hjemme, gjør du ikke det? Jo, det er også, liksom meth, kombinasjon meth og liksom beefsteaking, lager sånn sinnssyk brandfare inne på det der... Det er han filteranlegget der. Jeg har en sånn ambisjon om å skrive Tøyefamiliens saga, ja. Tøyene gjennom 1000 år, og den skal hete «Å huset luktet bacon». Åh, nice. Vi skal faktisk spise bacon til middag i dag. En liten carbonara på gang. Men nå hører jeg at nå skrev det ut deg. Vi må snakke litt mer før du stikker, så da runder vi av her for alle som har hørt på. Hvor lenge har vi holdt på? Vi holdt på det kom an på cirka 2 timer og 15 minutter. Herlig, fren stakkars folk. Jeg håper at de som er ute og kjører forsiktig, og så håper jeg at de folka som har blitt redde, dere må huske det at det er en verden dere lever i, og det er den fysiske verden, og mye av de menneskene som dere kjenner, og den jobben dere har, og det er den verden dere faktisk kan påvirke. Så verden går sin skjeve gang, det er ikke stort dere kan gjøre med det, heller ikke gjennom å være redde og paniske, eller å skrive sinte, eller voldsomme ting på sosiale medier. Når ting er litt mørkt, så finner vi glede i de nære tingene. Så finn glede i det. Hold deg borte fra heroin, karbohydrater. Det er alt jeg vil si, før vi runder av. Takk for Wolfgang, det var vel egentlig oppsummert av alt vi har sagt her i dag. Det var mitt bidrag inn i dagens podcast, men jeg må si på vegne av alle som har hørt på, takk igjen for dette her. Altså, alle spesiale med der når vi har reist er superinteressante, men jeg tror et eller annet når du drar på med storpolitikken, og liksom geopolitikk og hva som skjer utlandet, sånn type Ukraina-episoden, som jo satte ny rekord i podcasten her, da sitter folk i klistra. Ja, så Det kommer flere spesialer, men jeg kan ikke si hvilket land. Det er så kliffinger. Før siden. Det er i hvert fall ikke Finland eller Island eller noe. Det er ikke Finland eller Island. Kan du si kontinent da? Nei, jeg kan ikke si noen ting. Fy fader. Alright, men tusen takk for praten, og så god tur da, når den tid kommer, og så vet jeg at jeg ser det igjen veldig snart. Det gleder jeg meg til.